skal du få. Led så skal du finne. Dine bønner er verdt som Gud. Du som hører ordet, gjør hva det sier. Min bror har ingen brikke uten å gå. Troen virker sammen med handling. Derfor er troen et håp til Gud. Så bli der i lyset slik han er lys. Den som kjenner ham, ja, holder hans bud. Be så skal du få, led så skal du finne. Dine bønner er verdt som Gud. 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 Det er så kjekt å vite det at når vi ber, så er det ikke tomme bønner. Nei, det går like opp i himmelen som det står om i Johannes åpenbaringen. Så det må du lese og få det med deg og be til Gud. Til dere som hører meg, hør hva han sier. Elsk din neste, gjør godt mot din bror. Ta din bjelke ut før du sier, min bror, du må vende om. Ingen er rettferdig, men kun ved å tro. At kun ved hans nåde er du syndfri og god. Be så skal du få, led så skal du finne. Dine bønner er verdt som Gud. Be så skal du få, led så skal du finne. Dine bønner er verdt som Gud. Dine bønner. Våre bønner er verdt som Gud. Våre bønner er verdt som Gud. Dine bønner er verdt som Gud. Amen. Amen. Kjempebra. Vår kjære søster, en herlig klapp her. Amen! Ja, velkommen til Studio Hallingskarvet her i kveld, 1. oktober. Vi er så takknemlige til Herren. Vi har litt tekniske vanskeligheter her, men dette går bra, vet du. Vi er fra Studio Hallingskarvet. Det er 1. oktober i dag, og la meg minne om da også i dag så har vi begynt av den store bønneaksjonen Be for Norge. Alle be for Norge. Vi vet at vi har over 5000 som har meldt seg på til å be da daglig for Norge. Både Norge i dag kjører på Facebook, og vi i Visjon Norge, vi har da live Facebook her fra 5:30 til 6:30 hver dag denne måneden. Og det er så viktig at vi da ber for Norge. Så vær med på det. Skal da i morgen, så vi har ikke kommet til Løvehyttefest i år. Jeg fikk jo tillatelse til å reise inn, selv om det var nedstengt hele Israel. Men dessverre så måtte jeg i karantene da 10 dager etter at vi kom til fra Jerusalem, og det har jo ikke jeg tid til. En mann i min stilling har ikke tid til å være isolert i 10 dager. Så da valgte jeg å bli hjemme. Men i morgen så har vi da direkte sending fra Jerusalem, fra TBN studio der, med IKA, den internasjonale kristne ambassaden. Det hver kveld nå framover, fra 10:00 i morgen kveld. Så da har du noe å glede deg til, selv om dette blir en digital sending, selvfølgelig. Så vi synes selvfølgelig det er leit. Kolsetteret vårt er så vanlig åpen. Du kan ringe inn til oss hvis du har bønnebegjær og så videre. Og vi skal ha en herlig sending herfra med da flere spennende gjester som vi har med, vitnesbyrd
og sang. Så Gud velsigne deg. Da bare fortsetter du, Sissi. Jeg vet ikke om du skal ha med deg din kjære Johannes, men... Nei, det noe som heter Singback, så vi tar litt til da. Så, ja. Men denne sangen, den har jeg skrevet utifra Jesaja 53. Og nå er det sånn at det har vært en forbudt del av Jesaja-kapitlet i mange år nå, helt siden Jesus forlot oss, holdt på å si, for å reise til himmelen. Og, men sånn som det er i dag, så går unge jødiske menn rundt og forkynner evangeliet på gatene nå under koronatiden. Og hvis du ser på YouTube på The Living Tree, Jesaja 53, eller 53, så ser du hvordan de intervjuer også rabbinere. Det er veldig spesielt. Og får de til å lese Jesaja 53, og så spør de etterpå liksom, hva leste du egentlig nå? Og så går det plutselig opp for rabbineren. Oi, jeg har jo lest om Yeshua, eller Jesus som også de kristne tror på. Så det synes jeg er så spesielt. Og det er liksom, da tenker jeg ofte litt grann sånn, er det de første som da skal bli det siste inn? Er vi i ferd med å se en vekkelse blant jødene nå også? Og det er utrolig spennende. Så som en kvist skjøt du opp. Som en kvist skjøt du opp for Guds ansikt, ringaktet og forlatt av alle folk. Du kom til dine egne, de tok ikke imot deg. En konge i krig ville de ha. Ja, jeg vil hylle deg, Kong Jesus. Jeg vil hylle deg, min konge og Gud. Du åpnet en dør for meg til Guds hånet og slått, men du tiet gjennom trengsel og dom. Ble du revet bort, ja du måtte dø for andres overtredelse, for det fantes ei svik i din munn. Ja, jeg vil hylle deg, Kong Jesus. Jeg vil hylle deg, min konge og Gud. Du åpnet en dør for meg til Guds himmel. Du gjør nå i stand et sted for de mange som bekjenner at du er veien til Gud. Du kommer igjen, ja, ditt rike skal komme, for hver tunge bekjenner at du er Guds sønn. Ja, jeg vil hylle deg,
konge og Gud. Du åpnet en dør for meg til Guds himmel. Jeg vil hylle deg, min konge og Gud. Åpnet en dør for meg til Guds himmel. Jeg vil hylle deg, min konge og min Gud. Jeg takker deg, Jesus, min konge og min Gud. Jeg har prøvd å skrive en sang til som jeg har kalt for Av kjærlighet. Hvor jeg har prøvd å beskrive litt av det som skjedde på Golgata. Og så står det jo det at Jesus han døde i svakhet, men han oppstod i kraft. Og denne ånd, denne hellige ånd, som vekte Jesus opp igjen fra de døde, den er jo tilgjengelig for meg og deg også. Og har vi et tørt og kjedelig kristenliv, så må vi be om å bli fylt med den hellige ånd, sånn at vi kan på en måte være, ha plugget fast, akkurat som vi plugger i veggen, eller elektrisiteten, holdt på å si, så må vi plugge oss fast i den hellige ånd. Og det, er, det var en stor forskjell når jeg på en måte forstod hvem den hellige ånd var. Av kjærlighet du bar for meg din tornekrans, Jesus. Av kjærlighet du for meg bar din tornekrans uten verdens glans. Du smerten bar slik at jeg for evig med ære sier du har gitt meg liv. Himmelske bror, hvor stort det er å skue inn, kjenne himmelsk vind, så mild og god, full av kjærlig nåde, en duft av liv. Og velbehag. Verdig er Guds lam. Verdig er Guds lam. Verdig er du og for makten og æren. Verdig er Guds lam. Verdig er Guds lam. Verdig er Guds lam. For makten og æren verdig er Guds navn. Takk store Gud for alt jeg har. La meg få leve til ditt behag. Mitt vil for alltid være en gang få se din herlighet. Amen. Verdig er Guds lam. Verdig er Guds lam. Verdig er du og for makten og æren. Verdig er Guds lam. Verdig er Guds lam. Verdig er Guds lam.
å be for landet vårt. Vi inne i en veldig spesiell tid. Nå det på tide det at vi tar tak i landet vårt, vi som regjerer, storting og i hele tatt, på skoler og i hele tatt, og ber frem en vekkelse med, blant folk i hele landet vårt. Så i by og bygd kan si, jeg født på ny. Amen. Og himmelske far, la det bli en åpen himmel over Norge, Herre, så vi kan finne frelse i dette landet igjen, Jesus. Se nåde til oss, kjære Jesus. Takk skal du ha så langt, Sissi. Da har vi med oss Herodes her i kveld. Og han har en sang. Vær så god. Oddleif, som da har fått seg langt hår og skjegg, for han skal spille da kong Herodes. Og han elsker jo også å synge, så velkommen. Velkommen skal du være, Oddleif. Ja, takk skal du ha. Takk skal du ha. Det er hyggelig å være tilbake her igjen. Jeg skal synge en sang av Fredrik Wisløff, som er skrevet i 51. Da var han bare 24 år, og den synger jeg uten musikk. Gud, vær lovet, min sjel er frelst i kraft av blodet. Ja, blodet, nå kan du byde meg hva som helst. Jeg velger blodet. Min sorte drakt blitt snevig skrud, og jeg står hellig og ren for Gud i kraft av blodet. Ja, blodet. Jeg var fortapt og så ingen vei. Da så jeg blodet. Ja, blodet. Når ingen hjelp kunne hjelpe meg, da frelste blodet. Da fikk jeg kaste min byrde av. Da fikk jeg svømme i nådens hav. På grunn av blodet. Ja, blodet. Nå kan du byde meg hva som helst. Jeg velger blodet. Ja, blodet. Om helvets herrer en kommer til, så har jeg blodet. Da skal jeg seire en gang til sist. For blodet gjelder, ja, det vet jeg visst. I kraft av blodet. Ja, blodet. Så takk og pris da, min store Gud. Ha takk for blodet, ja, blodet. Tenk at du valgte min sjel til brud i kraft av blodet. Når jeg står hjemme i hvite klær, da skal jeg synge som aldri her. På grunn av blodet, ja, blodet. Når jeg står hjemme i hvite klær,
Da skal jeg synge som aldri er, i kraft av blodet, ja, blodet, i kraft av blodet, ja, blodet. Amen. Amen. Takk skal du ha, Oddleif. Ja. Vi skal dele litt fra Guds ord her i kveld. Og det var det jeg våkna med. Amen, du vet, man er avhengig av å få noe fra Herren. Og det er nettopp det som Oddleif sang om her. Amen, han valgte blodet. Ja, blodet. Og teksten vår, den er hentet da fra Hebreerbrevet, det 11. kapittelet, og vers 34. På grunn av sin tro nektet Moses da han var blitt stor, og kallet sønn av faraos datter. Han valgte heller å være en del av Guds folk med de lidelser det medførte, enn å ha en kortvarig nytelse av synd og luksus. Det å lide for sin tro var for ham en større rikdom enn alle skattene i Egypt. Han så nemlig frem til den lønnen han ville få av Gud. Derfor forlot han Egypt uten å la seg stoppe av kongens raseri. Han holdt ut som han kjente at Gud var med ham. Amen. Så Moses, han valgte heller, står det, å lide sammen med Guds folk, enn da å ha en kortvarig nytelse av synden. Jeg mener, Moses velta seg i luksus der i faraos slott, som en prins i Egypt, så hadde han tilgang til alt av nytelser. Men det kom en tid da han tok et valg. Halleluja, han var 40 år da. Han tok et valg, og det valget, det var at han valgte heller å lide sammen med Guds folk enn å ha en kortvarig nytelse av synden. Og det er jo uten tvil at synden har sin nytelse. Altså, det finnes en nytelse i synden. Det er jo derfor så mange velger da den breie vei i stedet for den smale vei. Og derfor sier Moses også det, før han forlater denne jord, så sier han da i 5. Mosebok, det 30. kapittel. Og så sier han, jeg tar i dag himmelen og jorden til vitne mot dere. Livet og døden har jeg lagt fram for deg. Velsignelsen og forbannelsen. Velg da livet så du kan leve, du og din ett. Og det er det som er evangeliet. Det er jo det at evangeliet er jo da et valg som du og jeg må ta. Altså, vi kan velge velsignelsen eller da forbannelsen. Vi kan velge synd eller da rettferdighet. Vi kan velge å ta vårt kors opp og følge Jesus eller gå vår egen vei. Og det ender selvfølgelig da i da fortapelsen. Som Jesus også sier, den vei som fører til livet, den er smal. Det er en smal vei som fører til himmelen. Og få, står det, er de som finner dem. Men den brede vei, den vei som fører til helvete, til fortapelse, den veien er bred, og mange er de som går på dem. Så uansett om du velger det bevisst eller ubevisst, så allikevel, så er det et valg som du tar. Amen. Alle valg får jo da en følge. Jeg personlig har gjort mange dumme valg i mitt liv, og det har fått noen katastrofale da følger, fordi at jeg da har valgt feil, valgt å gå min egen vei. Det har ført meg i konkurs, og det har ført meg i mye elendighet, fordi jeg valgte da
og gå min vei i stedet for da Guds vei. Og så jeg så glad for det også at jeg tok noen rette valg. Noen rette valg som gikk på det at, hør her, jeg valgte Jesus. Amen. Det var også et valg, et bevisst valg jeg tok for mange, mange herrens år siden, 23. september 1972. Da tok jeg et bevisst valg om å følge Jesus Kristus. Og det valget angrer jeg overhodet ikke på. Det gjør at jeg står her nå. Det andre valget også, som jeg valgte, halleluja, det var at jeg valgte å begynne på bibelskolen da i Saronsdalen. Og det valget også er jeg veldig glad for. For da sto jeg ved et veiskille, enten å begynne på Gartnerskole, på Jensvoll Gartnerskole i Lier ved Drammen, eller da å begynne på bibelskole i Saronsdal. Det var et valg jeg måtte ta. Og akkurat når det sto på, så visste jeg ikke. Jeg hadde ikke full visshet da. Det er jo gjerne sånn, fordi alt som har med Gud å gjøre, Guds rike å gjøre, det har jo med tro å gjøre. Altså, vi må ta et steg i tro. Det er bare ved tro vi blir frelst. Vi kan ikke forske ut det og finne ut det, hvordan det er å bli frelst. Vi må ta det valget, og så må vi gi vårt liv til Jesus Kristus først. Halleluja. Det samme er da Gud kaller oss, så ser ikke vi enden av tunnelen. Fordi at Gud, han krever at vi vandrer i tro. Halleluja. Tro er jo det eneste da som behager Gud. For den som trer fram for Gud, må tro at han er til, og at han lønner dem som søker ham. Så det er mange valg som vi da velger. Og det er alltid sånn, jeg pleier å si det sånn, at djevelen, han kommer med fristeren. Han er kalt fristeren. Alt det som djevelen serverer er jo vakkert formulert. Det ser veldig innbydende ut. Det ser fristende ut. Det er derfor folk går i fella, går i Satans garn hele tiden, eller går på kroken, fordi det ser så innbydende ut. Men når man går da inn i det, så blir det en kortvarig nytelse av synden der og da, og etterpå så blir det en tomhet, for å si det sånn. Det er alltid det som er syndens lønn. Det er døden, står det. Altså, og død, det betyr jo først og fremst da adskillelse fra Gud, når vi da er ulydige. Men når vi er lydige mot Herren og hans ord, ja vel, som veldig ofte så opplever vi det at det Gud serverer oss, det er lite innbydende, det er lite fristende å gjøre det Herren sier, at vi skal vitne for den og den personen. Da kjenner vi da motstand i det. Nei, skal jeg vitne for den personen? Nei, liksom, nei, jeg tør ikke det, eller skal jeg gjøre det, og så videre. Men i det vi gjør det, og vitner for den personen, og er lydig mot Herren, så får vi da erfare at det valget vi da tok, au, det var jo herlig. Og halleluja, så herlig det var. Amen, for det at vi valgte da rett. Så det er alltid, det er bare to veier å velge. Du vet, i dag så blir man servert dette fra forskjellige hold, at det er mange veier til himmelen. Men det er kun en vei til himmelen. Det er ikke mange guder. Det er ikke at muslimene har sin vei til Gud, hinduene sin Gud, buddhistene sin Gud, New Age sin Gud, sjamanene sin vei til Gud. Alt dette er jo religion skapt av Satan for å forføre mennesket bort ifra sannheten, for at de da skal ta da gærne valg. Så det er bare en vei til himmelen, og den går da gjennom Jesus Kristus. Halleluja. Og når vi sier ja til ham, ja vel, så blir det et herlig valg. Amen. Da får vi oppleve det. Vi har Lise, som vi snart skal høre her, ta en sang. Hun var jo sykepleier, og de bodde i Drammen.
Og Gud mante henne til å flytte langt opp i hytta Heita opp i Numedal, og hun stritta liksom imot. Altså, hun ville ikke det. Det har du hørt vitnesbyrdet hennes om. Men når hun valgte å si ja, når hun valgte da på en måte å følge mannen sin opp i fjellbygda, ja, men så ble hun fikk fred, hun ble lykkelig. Du skjønner grunnen veldig ofte til at vi også som kristne sliter da med frustrasjon, sliter med depresjon, sliter med motløshet og så videre. Det er fordi at vi har valgt Gud bort. Fordi at vi ikke har valgt da Guds vei. Og da blir da resultatet forvirring, frustrasjon, motløshet, bitterhet og så videre. Det er alltid et valg altså, som vi da må velge. Det er også sånn når det gjelder dette med selvfølgelig tilgivelse. Altså, og folk har opplevd mye vonde ting. Så sier de, nei, jeg kan ikke tilgi den personen. Jeg kan ikke tilgi den. Nei, men det Gud spør om det er, vil du tilgi? Amen. For det at Gud, han appellerer da til vår vilje. Det er noen ganger for min egen del at jeg skulle ønske jeg var Guds robot. Som han kunne bare styre og lede sånn. Og jeg ikke liksom ta noe ansvar i det hele tatt. Men Gud, han er jo full av kjærlighet. Så han har skapt oss da mennesker med vår frivillige. Ikke sant? For at vi da kan velge. Ikke sant? Adam og Eva, de hadde valget også etens have, enten å spise av treet eller ikke spise av treet. Men de valgte da å la seg forføre av den gamle slangen, Satan, ikke sant? Og spise da kunnskapens tre. Og vi vet hva det da førte til. Så gjennom hele Bibelen så ser vi det konsekvensene da å ta de rette valgene, det fører alltid da til velsignelser. Halleluja. Det fører alltid til velsignelser. Å velge Gud først. Og derfor sier jo Jesus det også i Matteus 6. kapittel, så sier Jesus at søk Guds rike først og hans rettferdighet, så skal du få alt det andre i tillegg. Det som er fristelsen for oss mennesker, det er at vi skal søke alt annet først, og hvis det blir igjen noe tid da til Gud, så kan vi søke ham. Men når vi setter Gud først, så vil han sette oss også først. Fordi vi må ikke la oss lure av Satan, som prøver å si at det er Gud gjør ikke forskjell på folk. Det er en løgn ifra helvete, som mange går på. Gud gjør veldig forskjell på folk. Det er forskjell på den ugudelige og den som tjener Gud. Det er forskjell på den som adlyder Gud og den som ikke adlyder Gud. Så det er forskjell. Innenfor Gud så har vi like muligheter alle sammen. Alle blir frelst på den samme måten, gjennom korset, gjennom Jesu Kristi blod, og hans død og hans oppstandelse. Men det er forskjell på den som søker Gud og den som ikke søker Gud. Amen. Det må vi ha helt klart for oss. Så halleluja. Og da er det jo bare sånn at du må da ta et valg på det som Gud sier i sitt ord. Jeg mener, det som den store konflikten er i dag, det er jo, er Guds ord sant eller ikke? Vi må bygge på denne Bibelen som en fundamental sannhet. Gi meg kapitler og skriftsteder på det du mener og det du tror. Jeg må bøye meg for Guds ord. Jeg kan ikke vente at Gud skal bøye seg etter min vilje. Det er derfor jeg må legge min vilje inn under da Guds vilje. Halleluja. Og da er det jo sånn at når vi lærer oss lydighet imot ordet og imot ånden, og går i tro, fordi at nøkkelen hele veien, det er jo T-R-O. Ja, men alt er mulig for den som tror. For den som ikke tror, er allting egentlig umulig. Det er sånn det er. Så i enhver situasjon
så er det jo sånn, velger jeg å tro, eller velger jeg ikke å tro? Og det er derfor jeg sier det sånn at jeg har ingen problemer. De eksisterer ikke for meg. Halleluja! Nei, ordet problem finner du ikke i Bibelen i det hele tatt. Det er et moderne ord som folk har funnet på. Nei, for oss så er det tvil, vantro eller tro. Amen. Og det som er herlig når vi blir frelst og begynner å vandre med Gud, så er problemene det er forvandlet da til utfordringer. Amen. Alle trengsler og prøvelser som alle vi mennesker går igjennom, det er der egentlig for å lære oss å tro, for at Gud skal ta oss igjennom det der. Det er derfor jeg sier at, å halleluja, har vi en ny utfordring her, sier jeg. Vi har jo det hele tiden her på Visjon Norge. Så har vi utfordringer. Vi har ikke problemer. Og jeg prøver å luke ut dette ordet problem fra mitt vokabulær, for å si det sånn. Så det er sak om å tro eller ikke tro. Og da må jeg hele tiden velge, Jan, tror du noe? Eller tror du ikke? Hva gjør du? Du må velge. Skal du komme gjennom denne krisen? Ja, men det er bare en måte å komme gjennom krise på, for å si det sånn, som vi alle opplever, trengsler og prøvelser, det er da å tro. Amen. Og det er derfor jeg la ut på Facebook her nå, så ble det noen som var veldig ergerlig og sint på meg. Fordi jeg sa, for meg så er det et luksusproblem å være deprimert. Å være motløs, å være deprimert, å være bitter og sånn, det er et luksusproblem for meg. Jeg kan ikke tillate meg det luksusproblemet. Hvorfor det? Jo, fordi jeg har en jobb å gjøre for Guds rike. Halleluja. Amen. Så det er derfor det at valget er hele tiden, velger vi Guds vei, eller velger vi kjødets vei? Det er klart. Altså, vi kan bli slitne. Ikke tenk på det. Jeg blir sliten noen ganger. Men da må jeg velge, bøye meg for det som kroppen sier, eller det ordet sier. Nei, Guds ord sier det at den som venter på Herren, han får ny kraft, han løfter vingene som ørn, han går og blir ikke mødig, han løper og blir ikke trett. Men så står det at unge menn blir trette og mødige, men de som venter på Herren, de får ny kraft. Amen. Så det finnes en overnaturlig tro, det finnes en overnaturlig energi og kraft som vi får når vi velger da evangeliet og Guds kraft. For evangeliet, det er en Guds kraft til frelse for hver den som tror. Jeg mener, du kan ikke slutte kanskje å røyke, du kan ikke slutte å drikke, du kan ikke slutte med stoff. Det er mange, mange ting som mennesker er bundet i. Altså det er syndens bedrag. Men når en narkoman velger da Jesus, ja vel, ja men hva skjer da? Da kommer Guds kraft og setter han fri fra narkotika. Halleluja. Amen. Hvorfor det? Jo, han gjorde det rette valget. Skjønner du? Ok. Og da er det sånn at vi snakker ikke her om å ta oss sammen. Jeg pleier å si til folk som kommer og ber om forbønn for å slutte å røyke. Så sier jeg, du må komme til det punktet i livet ditt, da du sier til Gud, Gud, jeg klarer ikke å slutte å røyke, men jeg klarer heller ikke å fortsette å røyke. Ja, men hører du det? Jeg klarer ikke å røyke og slutte å røyke, men jeg klarer heller ikke å fortsette å røyke. Herre, kan du fri meg ut? Amen. Og da vil du erkjenne denne svakheten og denne avhengigheten av Jesus Kristus. Altså, du trenger da evangeliet. Halleluja. Amen. Og det er klart at når vi velger da å be til Gud, det er veldig motstand imot bønn. Altså, i Norge så er det veldig motstand imot bønn hos kristne. Jeg mener,
Kristne i Norge ber veldig lite. Det derfor Norge i den situasjonen som det i. De kanskje ber 5 minutter, toppen. Og det blir ikke noe forløsning av det å be 5 minutter. Nei, du må hen i deg. Du må velge å be. Det har noe med disiplin å gjøre. Skjønner du? Du må velge å be. I går så valgte jeg var trøtt, kom opp her på hotellet. Men jeg valgte da å be. Og jeg hang meg på og ba 1,5 timer i tunger på rommet. Jeg ville kjøttet mitt, ropte. Ja, nå trenger du å sove. Da du sliten, da du trøtt, ikke sant? Men da koblet jeg meg på Sid Roth-program, hvor det var mange pastorer og andre som satt og ba da i tunger, ikke sant? Som ba for Amerika og valget der. Og da kjente jeg det at jeg måtte ta da et valg. Jeg hadde lyst til å slå av den datamaskinen og bare slokne hen. Men jeg sa, Jesu navn, søvn, gå, jeg skal be. La brose kerebi hido. Amen. Og da kjente jeg det at salvelsen kom. Altså Gud kom. Etter hvert, etter en halvtime, så kjente jeg Guds nærhet. Amen. Skjønner du? Fordi at noen tenker som så at, ok, ja, men jeg føler ikke Gud der. Liksom, ja, men det, vi kan ikke leve på følelser. Vi må ta et valg på det. At hør her, vi velger også hva vi skal føle. Amen. Takk og lov. I dag så var jeg ute og syklet rundt her på fjellet i skiløypa. Og det var jo ikke noe snø her, så det var jo myrete. Så tenkte jeg, nå skal jeg sykle utenfor denne myra. Og så syklet jeg midt i veien, trodde jeg, på grass. Og hva skjedde da? Plutselig så gikk forhjulet ned i et dypt høl, og jeg svippet rett på trynet, rett fremover, og landet. Og da sa jeg, ha, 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 he, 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 he. Nå landet du bra, Jan, sa jeg til meg selv. Ja, men dette var moro opplevelse. Takk og lov. Jeg kunne liksom følt på, ja, nå har jeg slått meg og uffa meg, liksom. Skjønner du? Så det er et valg som du må ta i alle situasjoner. Amen. Så gleden i Herren er vår styrke. Så derfor kan du le imot djevelen og de kommende tider. Og si ha, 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 he, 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 ho, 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 ho. Og jeg tenkte på det. Noen kjære venner av meg som hadde veldig vanskeligheter og problemer. Nå. Og de sa, Jan, jeg mener før vi skulle på denne sendingen så var helvete løs. Sa de. Ja, men så sier jeg, ja, men det er typisk, når du skal gjøre noe for Gud, så kan du regne med hele helvete er løs. Ja, og jeg banner ikke fordi om jeg sier helvete. For det er der all motstand og all djevelskap kommer fra der. Fordi Satan, han kom for å stjele, myrde og ødelegge, men Jesus kom for at du skulle ha liv og overflod av liv. Men da tok de et valg, ikke sant? Selv om de hadde kamp, trengsler og prøvelser, på det familiære plan og så videre, så valgte de heller da å gå da i striden. Og sånn tenker jeg på også, da når du velger da Gud og Guds rike, og gjøre Guds rike og gå Guds vei, ja, men så blir det alltid seier til slutt. Og jeg tenkte på da, mine foreldre, de skjønte, de var kjærlige og gode foreldre, men de skjønte veldig lite av den åndelige verden. Faren min var veldig engasjert i Blå Kors og hjalp masse alkoholikere og sånn, som han kjørte til Eina og til Fredrikstad og andre sånne steder. Men det de merket da, det var det at når de var aktive i Guds rike, så raste jeg og broren min som aldri før. Skjønner du? Det var helt vilt. Men de kjente ikke til åndelig krigføring. Skjønner du? Å velge å be og hende seg i åndens verden. Så da backa de fra det arbeidet som de sto i og ble mer eller mindre frafallende. Skjønner du? Hvorfor det? Jo, fordi de valgte da å gi etter da for omstendighetene. Skjønner du? Så, og en del kristne pastorer og tjenestegaver tar også et slik valg. Altså, de blir brennende for Jesus.
Amen. De får et kall, men kallet møter motstand. Amen. Og det er jo bare et godt tegn, at når du vil gjøre noe for Jesus, så møter det motstand. Men du må ta da det valget, stå i det trykket, eller backe tilbake. Og da blir det bare verre. Skjønner du? Det er derfor pastorer og tjenestegaver blir utbrent. Skjønner du? Hvorfor det? Jo, fordi de ikke søker Guds rike og hans rettferdighet først. Halleluja. Amen. Fordi vi kan ikke gjøre ting i egen kraft. Amen. Vi kan ikke løse konflikter, trengsler og prøvelser i egen kraft. Nei, vi må da trenge oss på Gud, nærmere Gud. Og be mer. Halleluja, har vi brukt en halvtime før. Ja, men så må vi bruke en time nå. Amen. Fordi at når vi søker Gud og Jesus og hans rettferdighet først, så får vi alt det andre i tillegg. Halleluja. Det er derfor vi har seier i livet. Amen. Det er derfor vi vinner mer enn seier her på Visjon Norge. Vet du, Satan har prøvd å knekke oss i 17 og et halvt år. Jeg mener, vi snakker ikke så veldig mye om forfølgelse. Vi snakker ikke om så veldig mye av det som skjer mot oss. Jeg mener, vi gidder jo ikke være opptatt av det. Vi er opptatt av å fokusere på Jesus og den jobben vi skal gjøre, at mennesker skal bli frelst. Amen. Og at Guds rike skal gå fram. Skjønner du? Mens djevelen, han prøver å presse oss med kanskje bitterhet, utilgivelse, opptatt av andre mennesker, få bort fokuset. Men valget er hver eneste dag, så må vi velge Jesus og seier og tro han. Vi må velge hva sier Guds ord. Amen. Og så må vi gi det rett. Og da sier det, hva seirer over denne verden? Jo, det ene som kan seire over denne verden, det er jo da vår tro. Hører du det? Vår tro, den seirer over det. Og det er egentlig det valget som vi på en måte står i alle sammen. Altså, vi tar mange små valg som får konsekvenser, og vi tar mange store valg som også da får da konsekvenser. Men det viktigste, det er jo det at vi velger å søke Herren i alle livets situasjoner og omstendigheter. Halleluja. Så vi er så takknemlige til Gud for det. Men jeg er jo opptatt av dette selvfølgelig med tro. Jeg hadde en telefon i stad av en som ringte meg og hadde økonomiske problemer og problemer med jobb og problemer med NAV og problemer med huset sitt og forskjellig. Så sier jeg, hei, hør her, du har fått moving money mountain fate, sa jeg til deg. Du har fått, så du kan flytte dette fjellet. Amen. Markus 11:23 sier det. Den som sier til dette fjell, rykte opp og plante havet, ikke tvil i sitt hjerte, men tro det han sier skal skje, for ham skal det vederfares. Du vet, når vi leser skriftene, så finner vi ut jo det. Død og liv er i tungens vold, og den som bruker den skal spise dens frukt, ikke sant? Altså, vi snakker oss inn i nederlag, og vi snakker oss inn i seier. Skjønner du? Det er valget som vi da også tar. Hva velger jeg å bruke tunga mi til? Ikke sant? Altså, til å forbanne meg selv, og bekjenne jeg er svak, jeg er elendig, jeg er fattig, jeg har ikke råd til ditt, jeg har ikke råd til datt, og så videre. Ja, men hva snakker jeg da? Jo, da er jeg enig med Satan, for det er han som er blakk. Vet du, han er blakk. Satan er blakk. Han er full av fattigdom, han er full av elendighet, han er full av sykdom, og han har kommet for å stjele, myrde og ødelegge. Nei, amen, jeg har lært meg en ting, og det er å proklamere da Guds ord. Halleluja. Og så da gjennom det, fordi at vi velger da å gå Guds vei, så kommer da løsninger. Altså løsningene kommer. Amen. Det etterjager oss. På en eller annen måte så går det gjennom for deg og for meg. Hvorfor det? Jo, fordi Gud, han har jo lov til å være med hele veien.
Amen. Og da er dette igjen tilbake, som jeg sier, tro. Og du vet at Gud, han taler ett ord. Og det ordet, det er så mektig. Når vi handler bare på det ordet, så får vi oppleve at Gud er med. Jeg mener, jeg satt nede i Saronsdal, og jeg var på et ettermiddagsmøte der, på Stevne, i 1976. Og Herren bare sa, du skal begynne her til høsten. Pong! Ikke sant? Det var det eneste han sa. Han sa ikke hvorfor jeg skulle det. Nei, jeg hadde mine planer. Jeg skulle da begynne på Jens Wold Gartnerskole denne høsten. Ikke sant? Men Gud sa, du skal begynne her. Jammen, jammen, jammen. Jeg hadde mine planer. Ok, men da valgte jeg å begynne da, i Saronsdal. Ok, jeg visste ikke hvorfor jeg var der. Jeg følte jo meg helt utenfor. Jeg mener, jeg var ikke åndelig i det hele tatt da jeg kom dit. Jeg var jo en som var langåret hippie med masse skjegg og så ut som en busemann, ikke sant? Så folk ble jo skremt av meg det der på kvelden. Men etter jeg hadde vært her da, 2 måneder, tror jeg, så plutselig, i en tysk time, så kom da Marit Rasmussen, som underviste tysk, og så sa, nå klarer ikke jeg å undervise lenger. Men hun sa, hør her, jeg kjenner så sterkt at Gud vil bruke noen her i Østeuropa. Pang! Når hun sa bare de enkle ordene, så falt den hellige ånds kraft over meg, og jeg begynte å gråte, og jeg gråt og gråt og gråt, og jeg talte i tunger, jeg klarte ikke å snakke norsk på flere timer. Da skjønte jeg at Gud ville bruke meg der. Og siden har jeg jobbet der i over 40 år. Amen, på grunn av de ordene der. Skjønner du? Så det er en trosvandring. Ikke sant? Det er en trosvandring hvor du handler da på det lille som Gud da taler til deg. Et ord, et navn, det er nok som jeg sier, det vi gjør i Moldova. Ikke sant? Gud bare sa, jeg kom ut av radiostudio. Gud sa, Moldova. Det var alt han sa, Moldova. Ikke noe mer. Så kunne jeg 20 år etterpå tenke, du, vi hadde en rar opplevelse her. Vi kom ut av radiostudio, og da følte jeg at liksom Gud sa Moldova. Jeg lurer på hva han mente med det. Så kan jeg gå sånn og ha lurt på det i 20 år, skjønner du? Men Gud sa ikke noe mer. Men da sa jeg med en gang til min medarbeider, hei, nå får du deg billett, dra til Moldova med en gang, og finne ut hva Gud gjør der. Og resten er jo historie. Gud sa ikke da, at dere skal drive med det, dere skal drive med det, dere skal plante menigheter, tusener skal bli frelst, dere skal bygge det første gamle hjemmet der nede, du blir invitert til statsministeren, liksom du blir hyllet, og så videre, dere skal starte skole, og alt det som vi holder på med nå, dere skal investere da minst 7 millioner kroner hvert eneste år i Moldova, jeg mener. Han sa ikke det. Den gangen hadde vi ikke TV engang. Vi hadde et falleferd i radiostudio og var på lufta noen timer om dagen. Men, som jeg sier igjen, det var et valg jeg måtte ta. Jeg måtte velge å tro det eller ikke tro det. Amen. Og sånn er det med alt egentlig i Guds rike. Det er at Gud appellerer ikke til følelsene dine. Gud appellerer ikke til omstendighetene dine, overhovedet ikke. Det er jo fantastisk. Gud appellerer ikke til dine evner, eller til dine talenter, hva du kan og ikke kan. Det bryr han seg overhovedet ikke om. Fordi Gud utvelger det som ingenting er, som ikke kan noe, som ikke forstår noen ting i det naturlige. Derfor sier Paulus, legg merke til, brødre, ikke mange høybårne, ikke mange vise er kalt, men det som ingenting er i denne verden, det utvalgte Gud seg for å gjøre det som er noe til skamme. Og hvem får æren da? Jo, selvfølgelig, Jesus Kristus. Amen. Så her er det valg, ikke sant? Gud talte meg om at jeg skulle begynne da med TV, satellitt-TV. Jeg mener det, og så kom da, når jeg kjørte forbi Tusenfryd, det var før Tusenfryd eksisterte,
Så i det jeg kjører forbi der, så sier Gud til meg, du skal stå med Hans Bratterud i denne TV-kanalen hans setter i gang nå. Det var i 1984, så det lenge tilbake. Ok, så der kom liksom kallet til media. Amen. Og så, så var vi lydige. Vi lyktes ikke, vi mislyktes. Vi holdt på mange ganger før vi lyktes da i 2003. Det gikk fra 1984, vi var på lufta noen år der. Og så var det lokal-TV, og så var vi av lufta, og så videre. Men det er det at når vi velger å gå med Gud, så velger vi det som Gud har talt om. Amen. Altså, hva har Gud sagt? Ikke sant? Så om det går noen år, og ikke kallet ditt fullføres, ja vel, allikevel så holder du fast ved løftene. Amen. Du velger løftene framfor da omstendighetene. Ikke sant? Så det er også da dette valget. Halleluja. Og det er derfor vi er da på lufta. Og vært det i 17,5 år. Amen. Ja, og jeg går ikke og lurer på om Gud har kalt oss til det eller ikke til det. Nei, for det var et valg vi tok utifra et kall som Gud ga. Jeg mener, her sitter vi på Hallingskai ved Høyfjellshotell. Ja, men vi kjøpte dette hotellet på et ord ifra Herren, fordi Gud sa det. Amen. Og vi handlet på det. Takk og lov. Vi har vært her nå i 9 år, tenker jeg. Og mange har prøvd å få oss ut herfra. Omstendigheter og situasjoner. Men vi er fortsatt her. Halleluja. Hvorfor det? Jo, for vi står på Guds ord og Guds løfter. Mange synes nok det er rart. Hva skjer med dette hotellet? Nå har vi nettopp skiftet tak. Det har jo også vært en kamp, kan du si. Men vi er her. Halleluja. Og det er liksom da også et valg. Ikke sant? Vi har ikke råd til det. Vi har ikke råd til det, men vi gjør det likevel. Skjønner du? Og det er liksom det valget når vi velger å gå Guds vei, når vi velger å tro ham. Ja vel, så skjer mirakler. Halleluja, jeg er så takknemlig til Herren nå for at vi da skal ut med denne TV-kalenderen, ikke sant? Adventskalenderen. Og det, da ble vi jo hindret fra å dra til Israel, ikke sant? Amen. Så da ber vi til Gud. Halleluja. Shakarala barakiria, shakarala barakita. Rabodosokorolojdidi. Det er noen som skammer seg. De må ikke be i tunge, sier de offentlig. For noe tull. Jeg skammer meg ikke over Jesus eller evangeliet. Hvis noen blir skremt av tungetallet, så er det greit for meg. Halleluja, for å si det sånn. Men du skjønner det at når du ber i tunger, så kommer åpenbaring til deg. Ok. Så da kom jo det kreative i min kone og sånn. Hei, vi kan lage ørken sånn her. Amen. Så da ledet Gud oss til et sandtak i Mjøndalen. Amen. Som vi forvandlet da til en ørkenscene. Takk og lov. Og så trang vi esel, ikke sant? Shakarala barakirio shokoroloidi karabahaida. Herre, vi trenger esel. Og så ringte vi rundt for å leie esel. De skulle ha 20 000 kroner for det. Nei, men det er for mye for en dag å leie et esel, ikke sant? Og så fant vi et esel i utboa. Shakarala barakitodiada. Til 7000 kroner. Amen. Så tenkte jeg, ok, vi kjøper det. Og så hadde vi ikke hestehenger, ikke sant? Så vi måtte jo ha hestehenger, så vi ba til Gud. Shakarala barakiri og shokorobato. Ha shakamahaya. Amen. Så fikk vi hestehenger til 16000 kroner. Så dro vi og hentet tusse eselet. Amen. Skjønner du? Ok, og så har vi fått spilt inn noen scener der. Så hadde vi ikke kamera. Ja, men så ba vi til Gud om det. Takk og lov. Ja, men vi har et problem. Vi kan ikke filme noe. Vi har ikke dette spesielle kamera som filmer i mørket. Liksom snakker om det. Ikke sant? Det snakker om alle problemene, alle hindringene. Og slutte. Vi ber til Gud. Halleluja om nytt kamera. Hvor mye koster det kamera? 125.000. Ja, men i Jesu Kristi navn, vi velger å tro Gud for 125.000. Og vi bare forløser det i kraft av blodet og går galt og går. Så, amen. Så kom de 125.000 inn. Men de kom for sent, for da var alle sånne kamera utsolgt i Norge. Ja. Nei, men da rekker vi ikke å begynne på onsdag. Dette var jo forrige uke. Men
så ba vi igjen. Halleluja, så fikk vi et kjøpt et fra New York. Amen, skjønner du? Fordi at vi valgte å tro Gud for det. Om vi ber om noe som ikke eksisterer, så skaper Gud også et kamera. Skjønner du? Så alt går egentlig på valg. Altså, velger jeg Jesus, så får jeg evig liv. Velger jeg synden, ikke sant, meg selv, min egen vei, så går jeg til helvete. Jeg går evig fortapt. Altså, det er så viktig. Gud er liksom ikke en sånn nissemann som sitter der som godslig kar oppi der som liksom tåler synd og så videre. Det er derfor jeg må omvende meg, du må omvende deg, vi må ta korset opp og følge ham. Jeg må korsfeste kjøttet mitt med dets lyster og begjær. Jeg mener, det er bare sånn det er. Altså, synden har sine nyttelser. Jeg kan velge det hver eneste dag, om jeg vil synde eller ikke. Men takk og lov, etter at jeg tok imot Jesus Kristus, så fikk jeg kraft til å stå imot synden. Amen. Det hadde jeg jo ikke før, vet du. Før så var det jo bare synd, ikke sant? Og nytelse. Det var bare sånn. Det var i mitt liv. Men når jeg møtte Jesus, så ble det et valg. Jeg valgte, ikke sant? Jeg valgte Jesus. Jeg valgte Guds rike. Amen. Og da blir det alltid suksess. Takk og lov. Gjennom trengsler og selvfølgelig prøvelser. Så Gud velsigne deg. Da skal vi få en sang av Lise Kristoffersen. Amen. Altså, takk og lov. Lise, hun er en herlig søster som vi er veldig, veldig glad i. Takk og lov. Vi er noen ganger, vi spøker med at nå har hun blitt fjellgeit, men hun trives så godt opp i Numedal. Halleluja. Amen. Så stå på, Lise. Amen. Og da skal vi ha noen herlige vitnesbyrd inn i vårt Hallingskarve studio her etterpå. Gud velsigne deg. Og det er herlig. Så bare si at jeg elsker å være på gården. Jeg har stått og jobbet med sauefjøs i dag. Og så kom jeg på nei. Akkurat sånn som man sier, det er jo den trosundervisningen er jo bare helt fantastisk. Det er spennende å leve. Så kjente jeg, ja nei, jeg reiser på Hallingskarvet. Så fikk jeg en sjanse til å pynte meg litt. For det er ikke så mye pynting for tiden. Men det er godt å leve med Gud. I hvert fall. Og så hadde jeg ikke med meg noe sang eller noen ting, men det livet som han snakker om der, å gjøre seg avhengig av Jesus, det er det samme gamle som alle har vært nødt til, som har valgt troens vei i alle år. Det er ikke noe nytt. Så den sangen som bare kom opp i hjertet mitt med en gang Jan spurte da, som jeg håper jeg husker å ta på gitar nå, det er Åge Samuelsen. Og Jesus, du som fyller alt i alle. Det er det samme han måtte velge. Det var den sangen skreven i 1947. Der er det fred, og der er det løsninger på alt vi lurer på. Og Helligånd. Og Jesus, du som fyller alt i alle. Som rik på miskunnhet og nåde er. Jeg lik Maria for din fot vil falle. For intet hvilested er skjønt som her. Min frelser kjær, ditt skjønne navn jeg nevner.
den Gud enn blott å være deg et ærens kall om til verden takk her oss og skinne som en stjerne ren og klar du mitt alt og Jesus du livet og i meg møter du min lovsang du har jo himmelens herlighet meg givet i evighet skal jeg få være halleluja. Sånn det. Far i himmelen, vi priser og takker deg, Herre, for nåde til å leve med deg, Herre, fra dag til dag, Herre. Halleluja, Fader, jeg priser deg og takker deg, Far. Takker deg for Jan har vært lydig, Herre, og vært villig til å gå denne veien, Herre. Til å ta de små innskyldelser, Herre, ikke for sin egen del, Herre, ikke for sin egen ære, men for deg, Herre. Jeg takker deg for det vitnesbyrdet det utover alle som hører, Herre, for hvert og et eneste hjerte som tar imot, Herre. Takk at vi har et eksempel å følge, Herre, og takk at vi har fått deg på innersiden, Herre. Amen. Jeg ber bedt om å ta en sang til, og det skal jeg gjøre. Jeg bare ber. Halleluja, Herre.
fjellets prakt alltid står. Om du vil gå på ski eller på fjellets sti. Vi trenger god motion, styrke, konsentrasjon. Innslag fra Inge-Lise Bekkelinde som sang. Det en stund siden, da var det snø her, det ikke nå. Men nå vi samlet da i da Hallingskarve studio her. Og med meg her så har jeg da pastor Tormod Sandsmark fra Geilo. Velkommen skal du være, Tormod. Takk. Ja, det høres ikke ut som du snakker hallingdialekt. Nei, det gjør jeg kun med naboen. Han en gammel halling, og da knyter jeg hallingen. Nei, men det, jeg fra Vestfold, Holmestrand. Ja. Men fant meg en kone fra Geilo. Ja. Og da endte vi opp her, vet du. Ja, og så hvor lenge har du bodd her da? Ja, nå har jeg bodd her i 19 år. 19 år, ja. 19 år, så det begynner jo å bli en stund da. Ja. Ja. Og da kjente dere veldig sterkt da for å starte en fri menighet. Ja, vi gjorde altså, det etter hvert. Ja. Det jo en historie bak det også, selvfølgelig. Ja, ja. Fortell. Ja, for at vi tenkte jo ikke det når vi flyttet opp. Nei. Vi tenkte at vi skulle flytte til Geilo, og ja, familien hennes jo herfra, og fant ut at det, dit skal vi jo flytte. Prøvde å lytte til Gud, da, hva han sa. Så vi hadde ro for det. Men så var det sånn at når vi kom opp, da, så orienterte vi oss hva som var, og det klart det var ikke veldig mye på Geilo, det var en ungdomsforening eller noe sånt, så vi ble med der. Ja. Og hadde det greit, vi etablerte oss jo, og var jo opptatt med ting. Etter hvert så flyttet et vennepar opp også, året etterpå. Ja. Og så var det en kveld, vi satt sammen, og så bare drømte vi om hvordan ser vi for oss at vi har det her på Geilo en fremtid. Og så dro vi fram det ene og det andre, og prøvde å ikke være ha noen grenser, liksom. Og da etter hvert så skjønte vi at dette ligner på noe nytt. Ja. Vi må starte noe nytt hvis vi skal komme i mål på noe av det her. Det er topp. Og da vokste den tanken fram, da. Så det var en spes start. Vi hadde ikke lyst til å fornærme noen i starten heller, så at, vi la noen møter til fredag, da. Og kalte det familiemøter, fredagskveld. Så at vi ikke skulle konkurrere på søndagen. Så det drev vi på med noen år, og så, ja. Ja, og så ble det da en frimenighet. Ja, så ble det en frimenighet. Ja. Så det er Geilo frimenighet, det heter da. Og da har dere møte på hotell, Bardøla Hotel. Ja, det stemmer. Ja.
Ja, vad är din yrkesbakgrund? Ja, den är lite mangfoldig, men jag har lärarutdannelse då. Ja. Så jag startade som lärare på Geilo och så efter 3 år så orkade jag faktiskt inte mer. Jag måste ha en paus. Ja. Och då började jag på Bardøla och jobbade där. Mm. Var först i reception och så ganska rast över i kursavdelningen så jag var sån kursvärd. Ja. Och då var Bardøla var up and going så att det var väldigt moro att jobba där. Det var fullt av liv, massa som skedde. Ja. Fick ju ett jättegott förhållande till dem som jobbar på hotellet där. Så när vi då startade menigheten så var det väldigt lätt att spørre om att få leje lokaler på Bardøla. Fick ju en god deal. Ja, det är Och så är det så enkelt att vara på hotell för att då slipper vi att rydda efterpå. Okej. Ja. Och allt är klart av lid och sånt nå. Vi bara berättar egentligen hur vi vill ha det. Ja, vi ordner mycket själva då så att vi är ju vi är enkla kunder för dem. Vi ordner mycket själva. Men, ja. Ja, så hur har då detta vuxit då? Ja. I löpet av dessa åren. Ja, nu är vi 3000. Nej. Det är 2500 invigare eller något sånt på Geilo. På Geilo. Men när alla hyttefolka och alla hotellgäster kommer så är vi väl uppe i det tidobbelt eller sånt. Ja, det är en 20-30. Alltså jag vet inte helt tallet, men 20-30 000. Ja, ja det är det. Men at, dere fokuserer mest da på å nå da innbyggerne, de som bor fast her. Ja, det gjør vi jo, men ikke bare dem. For i starten så startet vi jo en lokal menighet med tanke på de på Geilo. Men så vokste det, hos meg i hvert fall, så har det ligget latent lenge at jeg vil ut, jeg vil videre ut i, ja. I Norge. Ja. Og så har det alltid bodd en... Det är fel att säga upprörer då för det är inte upprörer jag är men jag vill se en förändring och se att Guds rike växer fram. Och då vill då trängs det en förvandling någonstans. Och det har bott i mig från jag var ung. Ja. Och därför så jobbar vi från jag har framdeles tanke för Geilo men jag jobbar vidare nedover i dalen och får vi se. Så härligt. Ja. Ja. Ja, men du svarte ikke på spørsmålet mitt. Hvor mange har dere blitt? Vi er ikke så veldig mange, Nei. Sånn sett. Nei, men. Folk kommer og går litt, og ja. Så er vi en sånn kjerne på en 30 som, på møtene. Da. Ja, nettopp, nettopp. Ja. Ja. Men jeg tror vi er på rett vei allikevel. Og selvfølgelig, vi ønsker å se mange flere mennesker bli frelst. Nå er det jo flere frelste på Geilo og i Hol kommune. Ja, ja. Alle er jo ikke på møtene våre. Nei, nei. Men også, vi ser at Gud jobber jo også innen business på ja. Geilo. Han jobber med velferden til folka der. Liksom at det er et godt samfunn å bo ja. I. Og alt det her er jo en del av Guds rike. Så att vi och vi uppfordrar ju väldigt till att folk ska se på jobben sin som en tjänste för Gud. Och att de ska se på sig själva som pastorer på jobben då. Ja. Och ha sin menighet där. Nettopp, sin ja. Världen, evangelisera ja. Sin världen som Jesus säger. Ja. Ja. Men så då det är inte en pinsemenighet, men det är kopplat det till Kristkirken i Bergen som ja. Kommer fra det lutherske frikirke ja. med da jeg kaller han for høvding, jeg ja. Reidar Paulsen. Han er en høvding, eller? Ja. Ja, han lever jo enda. Ja. Han har gått liksom ut av rollene sine, men han er en høvding. Nettopp. Og vi koblet oss opp mot han og et nettverk han hadde, for at vi når vi startet opp en frimenighet, så tenkte vi jo at vi kan vel ikke stå helt alene. Det er vel ikke sånn man gjør. Nei. Så vi lurte litt på hva skal vi knytte oss opp mot. Ja. Og så var det vel gjennom noen kjente, jeg tror faktisk det var gjennom Andreas, leder i Ungdom i oppdrag. Mm. Han var litt med der i dette nettverket til Reidar Paulsen, som han kalte for Dulos-nettverket. Ja. Så vi dro dit for å se var vi velkommen der. Ja. Og det var vi. Det ble tatt veldig godt imot, og så lenge det bestod, så var det en herlig gjeng å være i lag med. Ja, men hva er din bakgrunn, det vi typisk spørsmål her på Visjon Norge? Hvordan møtte du Jesus, Tormod? Ja, jeg møtte Jesus ved at mammaen min fikk meg til å lese Bibelen. Oi! Ja,
Så du vokste opp I et godt kristent hjem? Jeg gjorde det. Ja. Jeg hadde en veldig trygg og god oppvekst. Ja. Så at jeg vet ikke om jeg egentlig hadde noen periode vekk fra Jesus. Nei. Men jeg var jo ikke helt trygg I Jesus. Den typiske alderen der du en 13-14 år, eller 15, da, men du begynner å tenke, og du må jo finne din egen plattform. Ja. Og da kjente jeg på en veldig uro. Ja. Sånn at for meg så var jeg engstelig om natta, eller på kvelden. Ja. For hva ville skje med meg? Og jeg hadde ikke kontroll. Så tenkte jeg litt sånn, hva hvis Jesus kommer igjen på natta? Mm. Hva skjer da? Ja. Jeg hadde ikke kontroll, på en måte. Jeg var ikke trygg da. Nei. Og jeg vet ikke hva mor mi skjønte. Kan jeg nå bare bli ledet av Gud også? For jeg pratet ikke med om det. Men hun ga meg en sånn der bibelleseplan da. Ja. Den gangen så heter det tenningsnøkkelen. Ja. Og da var det et stykke hver dag som jeg kunne lese I Bibelen. Og så var det litt sånn tekst til det. Og så stod det litt forklart hvordan jeg kunne be. Jeg kunne starte med å be sånn og avslutte sånn. Og, sånn. Ja. Og det følte jeg. Jeg var skikkelig sulten. Så at jeg var kjempenøye. Hver dag så leste jeg. Hvis det var en dag jeg hoppet over, så tok jeg dobbelt neste og sånn. Ja. Jeg syntes så mye var vanskelig. Og så irriterte den teksten meg. Veldig, for der stod det veldig mye sånn spørsmål. Hva tror du de mente med dette her? Og da ble jeg skikkelig irritert, for da var jeg sånn, ja, det jo det jeg lurer på. Så at jeg likte best å lese bibelteksten, og så var jeg ikke så glad I de der, den andre teksten der. Men det som skjedde, det var at når jeg snakket med noen kamerater etter et halvt års tid, så begynte jeg å prate med dem med tro, kan du si. Ja. Og så var det en som pekte på det, og så sa han, men Tormod, det har jo skjedd noe med deg. Ja. Og så ble jeg klar over det selv, at hei, det har jo. Ja. Jeg er jo ikke redd lenger. Nei. Så var jeg blitt trygg på Jesus, og hadde selvfølgelig masse mer å lære, men da hadde det skjedd noe da. Så jeg har ikke den datoen, men det var det som gjorde at jeg ble frelst. Mm. Så ble jeg også omstøpt senere, eller bedt for sånn. Ja. Så... Og du kom ut fra da, den norske kirke? Den norske kirke. Foreldrene mine med I misjonssambandet har alltid Fantastisk. Vært. Fantastisk. Ja. Mm. Mm. Ja. Men så var det dette her at du ville på en måte ha noe mer da. Ja. Var det det? Ja. Ja, alltid mer. Alltid mer. Ja. Så det har jo vært en veldig interessant vei. Men jeg føler absolutt at Gud har holdt meg igjen da. Ja. For jeg nok litt sånn av natur at jeg liker å hive meg på ting. Mm. Og det gjorde jeg et par ganger med litt sånn fatalt resultat. Mm. Sånn at jeg gikk skikkelig I kjelleren en gang. Det var en lett vegg jeg møtte. Ja. Men jeg møtte en liten vegg da. Ja. Hvor jeg bare måtte innse det at det Guds vei, eller så det ingen vei. Ja. Og Gud liksom prenta det inn I meg at... Mm. Om du ikke gjør en ting resten av livet, så har du et rom I himmelen. Det kommer ikke an på det du gjør. Men du må følge meg. Du må være I Gud. Og jeg vil gjerne at du skal følge det jeg forteller deg, men du må slutte å drive og tro at du skal gjøre så mye, og så ut av egne... Så jeg måtte bare roe deg helt, helt ned. Ja. Og så har Gud bygd meg opp igjen. Ja, men så ble du da lærer. Du tok lærerutdanning og... Det gjorde jeg. Og sånn, følte du også det var en slags kall, eller? Nei. Det yrkesvalget? Det var nesten tilfeldig. Ja. Altså, jeg visste ikke hva jeg ville bli. Ja. Jeg visste at jeg ikke hadde lyst til å bli noen sånn finansbaron, eller noe sånn veldig sånn karriere, et eller annet. Menneske, ja. Så det ble etter at jeg søkte lærerskole, så søkte jeg sosionomutdannelse. Jeg husker en kamerat av meg, han jobbet som en sosionom. Og var veldig kritisk til at jeg skulle søke på det. Mm. Jeg tror han... Jeg vet ikke. Men så det første jeg kom inn på var lærerskolen I Kristiansand. Ja. Og så tenkte jeg, ja, jeg liker surfing, windsurfing, sommer og sol. Kristiansand byen. Ja. Men der bomma jeg, vet du. Ok. Fordi at studietiden jo bare... På vinteren. Vinterhalvår. Så da ble det ikke... Jeg hadde jo ikke sommer I Kristiansand. Nei. Neida, men Kristiansand en kjempefin by. Ja. Og jeg hadde fine år på lærerskolen. Ja. Så det var et lykkelig valg. Og jeg slutta jo som lærer etter 3 år der, sa jeg. Mm. Men jeg kom inn igjen. Så jeg har jobbet noen år som lærer igjen nå, og trives med det. Men jeg jo også pastor da, og
i tjeneste for å forvandle Norge. Så bra. Så det mer enn bare en lokal forsamling på Geilo. Ja, vi ønsker å være der for Norge, egentlig. Ja. Men det jo utrolig. Vi ser jo det nå i høstferien. Nå det jo Oslo og Østlandet som har. Neste uke nå så det jo Bergen. Så det jo en misjonsmark også på Geilo. Og helt klart. Det jo et stort behov der. Ja, og det som skjer på Geilo, det påvirker jo da folk som både i Oslo og Bergen, som du sier. Ja. Sånn at det jo faktisk et litt sånn senter. Ja. Som for så vidt men det kommer til å bli enda mer viktig, tror jeg da. Ja, ja, og vi ser jo hele tiden at Geilo vokser. Geilo vokser? Det går jo bra, eller Hol kommune. Det lett å prate om Geilo, for det så veldig lokomotiv i kommunen da. Mm. Men det klart, Hol kommune jo kommunen. Den jo stor. Vi ligger jo på østsida, her i Suddendalen. Mm. Men jeg synes jo Geilo har vokst enormt i årene. Mm. Som jeg har kjent i Geilo, og det jo, jeg gikk jo på hotellfagskole på Geilo i 1965-66. Oi, gjorde du det? Ja, og da har jeg sett en enorm utvikling. Det var jo da et innsted da også, men nå det jo, kan du si, voldsomt med hytteutbygging og leiligheter og det jo det største vinterturiststedet som i Norge. Ja. Så vi jo glad for det at Eller jeg skal ikke påstå, men det kanskje det. Ja. Så vi jo glad for det at vi på Hallingskaiet da, på den andre siden. Mm. Og her vil jo kommunen at det skal skje noe. At det skal bli en befolkningsvekst. Ja. Ja. Så vi får tro det. Du vet, dem som liker å stå på slalom eller stå alpint da. Ja. De liker å holde dette som en sånn godt bevart hemmelighet. Ja. Suddendalen skisenter. Ja, ja. For det så innmari fine løsende forhold der. Hallingskarve skisenter, ja. I Suddendalen. Ja, det det heter, ja. Ja, unnskyld. Så, men her det jo kjempepotensiale. Ja. Men du, nå ble jeg litt nysgjerrig. For da husker du Bardella i den spede begynnelse. Ja da, Hun var jo lærer på da skolen Valhovd. Valhovd. Fru Valhovd. Fru Valhovd, som bygde da Bardella Hotel. Mm. Og da gikk jo jeg sammen med faktisk fru Haugen på Haugen Hotel. Hun gikk sammen med meg. Haldis. Ja. Hun gikk der på hotellfagskolen. Ja. Og den holdt jeg da på Highland Hotel. Ja, riktig. Ja. Riktig. Men var det et utested på Bardella nede i kjelleren der da? Ja, det husker jeg ikke så mye. Vi vanket på noe som heter Mølla, vi på Geilo Hotel. Ja, akkurat, ja. Nei, men det var før jeg ble frelst. For det en litt interessant ting angående kjelleren på Bardella, for der var det et utested, men det kan enn det kom litt senere. Og jeg har glemt navnet på det, men det var veldig inn på 80-tallet, så det jo en stund etter at du gikk på hotellfagskolen. Ja, da var jo jeg herlig frelst. Ja, så da var ikke du der. Fordi at det stedet, det var ganske hyret meg rundt. Ja. Det var skikkelig festlokalet. Ja. Og det var som sagt i kjelleren. Og da kona mi vokste opp, så var det et bra ungdomsmiljø på Gjerno. Ja. Og de hadde mye bra bønnemøter. Mm. Det var et sånn tensingmiljø typisk. Det var veldig mye kor på den tiden. Og så fikk hodet for seg at i kjelleren der skal det synges lovsanger en gang. Halleluja. Og du vet, når vi begynte å ha møter på Bardella, så var det kjellerlokalet et lokale for kurs der de lærte, det heter KRM, altså det hadde med hydraulikk, og kulelager og alt sånt. Det var fullt av sånt utstyr i det lokalet der. Men så, vi har jo vært på Bardella en del år, har jo hatt møter der i 10-11 år. Så etter hvert så flyttet de ut og hadde kurset sine et annet sted på Geilo. Og så pusset de opp det lokalet der nede, så det ble et ordentlig kurslokale. Ja. Og da visste jeg at der skal vi ha møter. Men jeg visste enda ikke om det kona mi hadde tenkt den gangen. Ja, så etter hvert så hadde vi møtene våre der nede, med herlig låsang. Ja. Og da drar hodet frem at, vet du hva, dette her, holdt på å si profeterte jeg, eller det fikk jeg fra Gud, at dette skulle skje. Og jeg likte å se på det sånn at vi var en sånn fyr,
vad ska jag säga, en sån fyr, inte tårn då, det blir fel, men att Bardela liksom kom i fyr och flamme då. Ja. Vi att vi var där i källaren och priste Jesus. Mm. Amen. Ja. Ja, men hvis det noen som ser på her, noen som ferierer på Geilo rundt om, ja. Ti har dere gudstjenester? Ja, vi har annenhver søndag har vi da. Annenhver søndag? Ja, det jo litt forvirrende, for da kan du bomme eller sånn. Ja, ja, ja. Men vi har en hjemmeside som du kan søke Geilo Frimenighet eller Geilo Frikirke, og begge ting kommer til hjemmesiden vår. Nettopp. Der kan du finne ut av det. Eller okay. Så har vi også, ja... Det er best å gå dit. Ja, men hvorfor har du ikke hver søndag? Du, det er fordi at vi er få som driver det. Ja. Og kanskje litt fordi at jeg liker å være litt utadrettet også. Nettopp. Men derfor så konsentrerer vi oss om å ha gode møter andre hver søndag. Men så har vi bønnemøter hver mandag. Ja. Og vi har en ungdomsklubb som kommer sammen. Men ja, så det er jo... Men hvis du på Geilo, ja. Så sjekk hjemmesiden vår, eller se i Hallingdøren hvis du har den muligheten. Mm. Ja. Der annonserer dere. Der annonserer vi. Tusen takk til deg, Tormod Sandsmark, at du kom og var med her i studio Hallingskarve i kveld. Og Gud velsigne din gjerning på Geilo. Mm. Da skal vi få et innslag her før vi får også en gjest til som kommer. Det er ikke noe for det, men dette her, det er tøffe områder, altså. Har ikke sett på maken. Hallingskarve Hotel ligger i Sudendalen, midt mellom Oslo og Bergen. Når du kjører fra Oslo oppover Hallingdal og nærmer deg Geilo, følger du skiltene mot Aurland. Etter ca. 20 kilometer ligger hotellet på venstre hånd. Vi er i praktfulle omgivelser med utsikt rett på det veldige Hallingskarv-massivet. På hotellet kan du starte dagen med en sunn frokost og smøre matpakke. Det er kort vei til naturopplevelser. Elven Storåno renner nedenfor hotellet med bademuligheter og spennende fiske i kulver og stryk. En liten times gåtur opp fra skiheisanlegget leder deg over tregrensen til gode fiskevann. Ørret fra 200-800 gram er ikke uvanlig her. Men enda bedre... Her er det ingen lyder fra bil eller riksvei. Sansene dine får helt andre inntrykk. Går du videre, kommer du opp til et av Nordens barskeste fjellklima, med stier som leder deg opp til 1900 meter over havet. Områdene rundt Hallingskarve Hotel kan by på mange overraskelser. Her er det dyr og fugler som sjelden ses i lavlandet. Ganske tøft. Nå sitter jeg faktisk og ser på en stolom nede på vannet. Det jo ikke så lett for dere å se, men... Rett bak hotellet leder en grusvei avløst av sti opp til høyder, der du kan skue dette enorme landskapet. På vei oppover passerer du ruiner fra eldgammel seterdrift. Hotellet er en utmerket base for natur- og villmarksopplevelser, der du kan vende tilbake etter en lang dag i fjellet til varm dusj, god mat og hvile. Kontakt oss for tilbud på telefonnummer 917 53 585 eller send mail til hallingskarve@visjonnorge.com. Ja, det så vakkert på Hallingskarve nå. Du så Hans Jakob var ute og fiska og fikk ørret og sånn. Og det fantastiske farver som vi har fått på fjellet nå. Her sitter jeg da i Hallingskarve studio, og med meg så har jeg da en som har kommet langveis fra, Anne-Lise Vidme. Velkommen skal du være, Anne-Lise. Takk skal du ha. Ja, du kommer helt ned til... Flom. Du kommer fra Flom, ja. Hvor mange mil er det å kjøre? Det 8-9 mil? Ja, det tar halvannen time i hvert fall. Det tar halvannen time, ja. Fantastisk at du kom her. Og du bor jo oppe i fjellet
Der, jeg har jo vært og besøkt deg. Oppe i fjellhyllet, ja. Ja, og da kjører vi over der Flombanen går. Ja. For å komme opp til deg. Og du kan vel si at det er liksom som vi sykker at du bor et sted hvor ingen skulle tro at noen kunne bo. Men der bor du. Ja. Og driver gården. Ja. Sammen med din mann. Ja. Ja. Ja, men du har jo ikke vært frelst alltid, du? Nei. Jeg har veldig lyst til å begynne helt fra børjan om da. Ja. Hvordan møtte du Jesus? Ja. Helt først så begynte det rundt tidlig på 90-tallet. Ja. Hvor jeg kjente at jeg fikk veldig mye vondt alle steder. Ja. I kroppen? Ja, veldig mye. Ja. Men altså, jeg skyldte på, jeg hadde jo veldig mye tungt arbeid. Ja, som gårdskone. Ja. Ja. Ja, og så hadde jeg jo fått 10 barn. Wow, 10 barn? Ja, så oi, det også hadde regnet med at... Som du fostret opp, pluss at du drev gården med, ja, med var, kuer og... Geiter var hovedtyngden, barn. Geiter var hovedtyngden. Mm. Og da, hvor lenge hadde du holdt på da? Vært bondekone der og jobbet og slitt? Nei, ja, en del år i hvert fall. Ja. Så, men... Men du var ikke frelst da? Nei, det hadde ikke tid men det, du til, faktisk. Nei, men det var... Men du snakker ikke sogning? Nei, jeg er født på Hamar og bodde rundt nede i Østfold og i Telemark. Ja, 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 nettopp. Mm. Mm. Og så kom du der. Ja. Ja. Og så, men så fikk jeg undersøkt, så var jo begge hoftene mine utslitt. Ja. Så jeg fikk total protes i løpet av et halvt år, bytta jeg ut begge. Ja. Men så var det at smertene ga seg ikke allikevel. Wow. Det var, så ble jeg sendt til Førde, og der viser det seg at jeg hadde leddgikt i hele kroppen. Å, kjære. Hvert ledd i hele kroppen var... Leddgikt? Var angripig. Ja. Og jeg ble jo ikke bedre da, det blir jo bare og tyngre å jobbe og sånn, og så tok jeg rett og slett, jeg ble skilt og tok med meg de 6 yngste unga og reiste til Telemark. Ja, jeg, for smertene var uutholdelige. Ja, men det var det. Ja, det var så, ja. Hele tiden hadde jeg de smertene. Og kommer ned der, og jeg blir jo ikke bedre, og jeg går ut og inn av sykehus, og jeg får masse tabletter, ingenting hjelper. Ja. For jeg tåler ikke, rett og slett. Jeg tåler ikke de medisinene. Og til slutt så ble det så, altså så hardt at jeg orket ikke. Jeg fant en løsning på dette. Ja. Jeg skulle ta alle tablettene jeg ikke tålte. Men, og gjøre det. Ja, slutt. Men da, vet du hva, det var veldig rart, for da ble det lys i tunnelen. Da hadde jeg finnet en slags... måte jeg hadde finnet en løsning. Mm. Men så da ble det egentlig, jeg fikk besøk forresten fra en gammel dame ifra Drammen. Ja. Sånn, hun ba for meg hele tiden, og så sier hun det, må bli frelst, vet du, Annelise, sier hun, du må bli frelst. Nei, nå får hun gi deg, sier jeg har mer enn nok. Det orker jeg ikke i tillegg til alt andre. Men så reiste hun, og så hadde jeg lagt igjen et lite nytestamentet på badet hos meg. Ja. For jeg pleide alltid om morgenen, så fant jeg et eller annet å lese på mens jeg satt der. Ja. Og da var jo det, tok jeg det, og så slo jeg det opp. Og så kom jeg på Johannes 14. Hvor det står, la ikke hjertet bli grepet av angst. Ja. Og det var jeg var køsvart av angst. Jeg hadde jo alle disse unga og skulle... Ta det av dem også. Mm-hmm. De skulle jeg helst ha der på heltid. Ja. Og så stod det, tro på Gud og tro på meg. Mm. Og tenkte jeg, ja, jeg har jo barnetroa mi, så det var ikke noe problem det heller. Ja. Og så stod det, i min fars hus er det mange rom. Ja. Og da leste jeg ikke, men da tenkte jeg, han har gjort klart.
For jeg skulle ta den overdosen, og så skulle jeg, og da hadde jeg finnet plass på kirkegården. Jeg hadde ringt sånn at det var plass til meg på kirkegården. Og jeg hadde ringt barnevernet for unga mine at de skulle ta vare på de, ja. Når jeg ikke var der. Ja. Men så kom en nabo inn, og så spurte jeg, kan du, Annelise, kan du kjøre meg på evangeliesenteret på Brubakken? De skal ha første husmøte der i kveld. Og da sier jeg, det vet du, det kan jeg ikke. Men altså, en elg hadde løpt på hennes bil, så hun kunne ikke kjøre. Men i hvert fall, du vet at det tør jeg ikke, rett og slett. Men hun fikk overtalt meg, så tenkte jeg, ja, det er fort gjort. Jeg svipper opp, og så bare kjører jeg rett ned igjen. Jeg bør ikke hilse eller snakke med noen. Så kom jeg opp der, og med samme jeg stopper, så kommer det flytende med nyfrelste gutter. De putta huet inn alle steder, åpna dører og er du frelst? Er du frelst? Nei, slutt, sier jeg. Kom dere vekk. Ja. Jeg skal ned igjen. Men de holdt på. En sto jo der og ba så inderlig utenfor. Men så sier han, kan du ikke være med på møtet? Du kan jo prøve dette her. Og så hvordan jeg gikk opp der, det vet jeg ikke, men jeg tørte egentlig ikke, men jeg satte meg rett med døra, sånn at hvis dette ble for sterkt for meg, så skulle jeg stikke ut. Ja. Men takket være menneskefrykt, så satt jeg knøyt meg sammen, satt og grein gjennom hele møtet, og tørte i hvert fall ikke reise meg opp og gå. Og så etter møtet, så det var Svein Nordvik da, som var leder der, og så kommer han bort, og så sier han, er du frelst? Sa han, nei, sier jeg. Ja, tror du på Gud og Jesus? Ja, jeg gjør det, sier jeg, det gjør jeg. Men jeg vil vi skal be for deg, sier han. Og så sier jeg, nei, det er ikke så farlig. Først så tenkte jeg, be for meg, hva innebærer det liksom? Men så sier jeg, det er ikke så farlig for meg, sier jeg, men be for unga mine. Ja. Planen min var klar, den jeg behøvde ikke egentlig. Nei. Nei, men så sier han det at vi skal be for deg, sa han. Ja. Og så, ja, greit nok, jeg bare sett deg der, du, sier han. Og så, eneste jeg husker av den bønnen som han sto der og sa, det var at han ønsket meg at jeg måtte få en god natts søvn. Jeg tenkte, det er en merkelig ting å be om. Ja. Men i hvert fall så sa han etterpå, så sa han, ja, nå er du frelst, sa han. Ja. Ja vel, tenkte jeg. Jeg kjente hverken fra eller til, det var ikke noe sånn, ja, ikke før jeg var kommet nesten hjem. Da ble jeg over en sånn glede, en sånn enorm glede. Ja. Og det var bare så sprøtt, for jeg tenkte at tak i bilen, tåler det dette? For jeg følte at det var så, det kraft. Sprengte på, ja, det var en kraft som var så sterk, en vanvittig glede. Ja. Og hjem, og så vekker jeg alle unga, går fra dør til dør, og så sier jeg, de har bedt for meg i kveld. Og den eneste som sa noe, det var den eldste, han sier, det er det verste jeg har hørt, mamma. Ja, men det er ikke fint, han sier, Tommy, sier jeg, de har bedt for meg, jeg blir frelst. Jo, sikkert, natt da. Men jeg måtte si det. Ja, og jeg sov jo ikke første natta. Første uka gikk jeg ned 2,5 kilo. I bare glede. Jeg glemte å sove og spise, og så plutselig kjente jeg at jeg har ikke vondt lenger. Plutselig kom liksom, jeg var vasket i trapp. Jeg hadde jo måttet hatt husmorvikar og sånn som hjelpet meg med regning. Plutselig så vasket jeg trappa ned ifra. Stoppet jeg midt i trappa. Hva som skjer? Og jeg måtte bare knele da og be og takke og takke og takke. Og da, altså, hvor var smertene hen? Og så ble jeg innkalt til sykehuset gang på gang. De ville jo ikke godta dette her da. At jeg ikke hadde smerter mer. Ja. For jeg hadde jo ringt til han legen min, Einar Mo het han, der nede. Og for å si, nå orker jeg ikke mer. Nå er jeg innesperret i smerte. Dere må ha noe å gi meg, som jeg kan få litt hjelp. Nei, sånn, du har, og jeg kan si det, du blir bare verre. Wow. Ja.
Og da det ikke godt for de etterpå å kunne godta at plutselig så kommer jeg dit. Smilende og sier jeg smertefri. Ja, så ble det masse blodprøver og røntgen igjen og kjente på ledda mine. Nei, det ikke noe her. Du har ikke leddgikt. Fantastisk. Og så ble det, jo sånn at jeg begynte å jobbe litt på Brubakken da. Og så begynte jeg å reise rundt med de og vittne og være med på dette her. Men så ble det mer og mer sånn at jeg fikk så veldig nød for hjembygda mi da, Aurland. Men jeg visste jo ikke hvordan kristenlivet var der. Men så ringer jeg til Reidun og så sier hun det at ja, hvis du kommer, Annelise, så skal vi ha møte her. Hva er Reidun? Hvem var det? Hun som var mest da. Ja, så hun var frelst. Ja, hun er sjefen for menigheten vår i Soda. Ja. Og så sier hun, så ble det sånn at jeg reiste til Telemark sånn cirka hver 14. dag og hadde med meg krefter der nedenifra, da, predikanter og sånn, som jeg hadde med meg opp til Aurland. Men jeg kjente jo mer og mer at jeg skulle flytte dit da. Altså, unga hadde jo kommet seg ut på hybel og på skole. Men en dag så kom yngste sønnen min hjem. Det er så sterkt. For han sier, vet du hva, mamma? Nå skal jeg flytte hjem til deg. Nå har jeg fått praksisjobb her borte. Så nå kan vi to bo her. Nå skal jeg bo her med deg. Ja. Og da hadde jo jeg allerede lovt Jesus å reise til Aurland. Ja. Og så ber jeg på dette her, og så slår jeg opp i Bibelen. Og der står det at den som ikke forlater foreldre, søsken og barn for min skyld er meg ikke verdt. Wow. Og da sa jeg, jeg går for deg. Jeg går for deg. Og når jeg sa det, så bare noen dager etterpå, så kommer sønnen min igjen, og så sier han, vet du hva, jeg har fått en annen praksisplass, jeg får ikke bo det her med deg allikevel. Så da hadde han fått jobb oppe på Haukeli, og da var han jo... Ja. Midt imellom, om man ville reise til Telemark eller ned der. Ja. Så reiste jeg ned, og vet du hva? Det jeg synes det ble veldig sterkt da. Vi hadde masse flotte, sterke møter. Og 13 stykker ble frelst. Fantastisk. Men så traff jeg jo igjen mannen min da. Vi hadde jo vært skilt igjen 12-13 år. Ja. Og så ble vi gift igjen. Det er jo så da var ringen sluttet. Ja. Fantastisk, og han ble frelst. Han kom ned, han ble frelst, han også. Ja, han er frelst. Det er utrolig. Gud er god. Ja. Men jeg tenker jeg har nok hatt en veldig stiv nakke siden jeg måtte så langt ned før jeg kunne si ja til Jesus. Ja, du tror det. Ja, jeg... Ja. Ja, nei, altså det er jo bare fantastisk, dette vitnesbyrdet, Annelise. Dette hva Jesus gjør, altså alt, vi har jo sagt, og vi sier, ja, alt ble forvandlet når Jesus kom inn. Mm. Når Jesus kom inn. Ja. Altså, det var det som da skjedde. Og det er klart, jeg tenker på det, jeg har jo selv skiftet to ofte, så jeg har jo gått med disse smertene. Ja. Og kjent det, og det er klart at når du har sånne intense smerter, så vet du ikke hvor du skal gjøre av deg. Så det er klart med deg som... Men jeg har lyst til å fortelle en ting til da. Jeg satt og tenkte på det nede, hva Jesus gjør med en egentlig. Fordi at jeg hadde så hat i meg, når du snakker om tilgivelse. Ja. For det var en fyr som hadde misbrukt datteren min så veldig. Wow. Så, og jeg hadde så hat i meg til han, og jeg tenkte, jeg hadde sånn, jeg gikk i kjøttet, bare jeg tenkte på han. Ja. Han skal jeg knuse trynet på. Ja. Ja. Ja, det, og, ja, men det er jo naturlig det. Jeg var så sint på han. Altså, jeg vet ikke hva, og vet du hva? Så møtte jeg han. Jeg møtte han i Kristiansand på en trapp utenfor en kafé, og så ser jeg opp på han. Og så er Jesus der. Og så kjenner jeg hvor glad jeg er i den fyren. Så i stedet for å knuse fjesene som jeg hadde lovt den, så gikk jeg bort og ga han en klem.
og tenkte at jeg har tillit. Ja. Det var bare meg det gikk utover at jeg gikk og hatet den fyren. Ja. Mm. Så tilgivelse, det så viktig. Så da opplevde du at du ble løst liksom for hat og ja, altså denne Jesus gjorde sånn. Ja. For så mye vondt jeg hadde og når jeg skulle mose den fyren, altså bare jeg fikk tak i, så står han der rett foran meg. Jeg er inn. Mm. Og så går det igjen en krasj. Er det over? Det er jo fantastisk med Guds kjærlighet. Og da snakker vi om denne, at for så høyt har Gud elsket verden, at Jesus han døde for oss, mens vi enda var syndere. Altså, Jesus var jo ikke noen martyr som døde for en god sak. Han døde jo for oss syndere. Altså, som hatet Gud, som var motstandere. Ja. Og da tenker jeg det du sier der, dette at når vi ikke tilgir, så binder vi oss til den personen. Mm. Ikke sant? Altså hatet. Ja. Og vi gjør oss selv da en bjørnetjeneste. Ja. Ja. Takk og lov og pris. Ja. Så da ble du totalt fri. Ja. Helt fri. Ikke... Bare glad for at Jesus greip inn der og da på den trappa. Ja. Mm. Og det kom liksom som lyn fra klar himmel. Ja. Jeg så på den og så tenkte jeg, oi. Og så var ikke, tenkte jeg ikke mer i mosing. Da var det bare jeg kjente at jeg var glad inn. At vi var søsken. Mm. Rett og slett. Ja. Ja, så da flyttet du tilbake og ble gift igjen. Det er jo også et mirakel egentlig, når du har vært skilt da i 13 år, og så at dere fant tilbake. Men det er vel sånn, man sier da, at gammel kjærlighet ruster ikke. Nei, det har nok vært noe der, men det har ikke vært. Ja. Det er topp. Nei, Gud er jo også en gjenopprettelsesgud, og det er jo fantastisk. Ja, så hvordan er livet da nede i Flom nå da? Det er bra, jeg driver som bonde for fullt. Ja, wow. Ja, og du er jo ikke akkurat, du er jo ung som ølen, men du er jo oppe i året. Jeg kan si at å bli frelst, det var min 50-årsgave. Wow. Og det er 21 år siden. Ja. Og så er du da sprek, ja, men det er kjære Gud, det er jo et under, dette her. Og dere holder på med geiter og... Nei, nå er det sauer og sukker. Sauer. Jeg har kalver og så har jeg hester da. Ja. Ja. Så bra. Og barna dine er spredt for alle vinner. Ja, de er jo det. Ja. Jeg har 3 i Flom, da, men noen i Bergen og noen i Telemark. Ja, fantastisk. Ja. Ja, men det er herlig å høre, Annelise, det vitnesbyrdet der. Det er å tenke på alt av Gud bruker da, omstendigheter og situasjoner for på en måte å redde livet ditt. For tid og evighet. Men jeg tenker på den elgen som løper da på bilen til venninna di, så hun ikke kan kjøre da til Brubakken, ikke sant? Og så får jeg lokka deg med litt, og så blir du da bedt for, og fantastisk. Ja. Det var jo masse sånne ting, altså, jeg burde sikkert ha vært... Men det var den stive nakken, og jeg tenkte at han har jo kalt på meg sikkert før, for jeg husker jeg var i kirken, jeg vet ikke hvorfor. Men plutselig så må jeg gå ut, fordi at da blir det sterkt. Da begynner jeg å skal grine, så da går jeg ut. Mm. Så han har nok vært der og kalt på meg, men det har ikke vært... Jeg måtte helt ned. Ja. Og det er jo ikke Guds vilje, altså... Det er jo ikke det. Gud han ønsker jo å frelse oss, men samtidig så er jo
som det står kall på din frelser I din ungdomsdager, før de onde dagene kommer. Og det klart dette med at vi tar imot Jesus og følger han, det gir jo også store helsefordeler, sånn sett. Mm, altså ja. At Jesus han med. Men når vi går alene da, I denne krigen, I trengsler og prøvelser, så røyner det på. Men jeg tenker han trofast, han der. Om jeg har hatt ørkenvandringer innimellom, så han der. Han kjenner at han der. Ja. Ja. Det godt at det han som holder oss oppe, og ikke vi som holder han oppe. Mm. Ikke ja. Sant? Ja. Ja. Ja, men det var herlig at du kom opp her med ditt vitnesbyrd, som jeg tror berører veldig mange mennesker. Det mange som sliter der ute med smerter, med ja. Kanskje forkastelse, med hat, med utilgivelse. Mm. Men det jo dette som du da har sagt, å bøye seg for Jesus. Ja. Mm-hmm. Det løsningen. Har du, har du noe å si til dem? Kanskje som sitter her og ser og sliter med smerter og sliter med... Nei, det jo Jesus som veien da. Ja. Ja. Mm. Han gjenoppretter. Han en enorm... Vi må ikke gjøre en liten... Vi går til han med det som... Ja, som plager oss og... Ja. Med alt. Mm. Ikke noe for lite og ikke noe for stort. Han der for oss alle. Ja. Og da det godt at løsningen, det ikke å ta sitt eget liv. Nei, det var gjemt og glemt etterpå, faktisk. Ja. Men vi forstår desperasjonen I mange menneskers liv, at de føler at livet blir uutholdelig. Men ja. Jesus, han svaret. Men det veldig skremmende, for det var ingen som kunne se på meg at jeg hadde finnet løsningen. Ingen som visste det. Ja. Du gikk og bar på dette alene, men det gjorde du vel for å spare barna dine ja, og spare omgivelsene dine? Ja, jeg bare gjorde I stand til jeg skulle ta dette her, ja. Mm. Uff for meg. Men takk og lov at du valgte, som jeg preka om her I dag, du valgte livet og ikke døden. Halleluja, du valgte velsignelsen og ikke forbannelsen. Fantastisk. Det et sterkt liv å gå med Jesus. Ja. Veldig trygt. Amen. Kan ikke du be litt for folk som sitter og ser på her nå? Jesus, jeg takker og priser deg, Herre. Takker og priser deg, Jesus. Takker og priser deg. Takker deg, Jesus. Takker for alle som sitter og ser på nå, Jesus. Må du velsigne hver og en av deg, Jesus. Jesus, du går på hjertebesøk, Jesus. Bli for mektig for det du, Herre. Du går, Jesus. Se til hjertet, Jesus. La de få et mektig møte med deg nå, Herre. Og du ser også til de som sliter, Jesus. Du veien, sannheten og livet. Jesus, vi takker og priser deg, Jesus. Takker og priser deg, Jesus. Og jeg vil si til alle, velg Jesus, velg den smale vei. Gå med Jesus. Takker og priser deg for det, Jesus. Takker og priser deg, Herre. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Amen. Amen. Tusen, tusen takk for det at du kom. Takk for at jeg fikk komme. Helt fra Flom og opp her. Så må du ha dere god tur hjem. Takk skal Heldigvis du ha. Heldigvis oppe over Vidda. Ja, takk skal du ha, Annelise Vidme. Gud velsigne deg. Da skal vi få litt musikk her igjen fra Hallingskarve Hotel.
Ja, det jo fantastisk her på Hallingskarvet, og det jo mange ting rundt her. Det jo mange lokale ysterier rundt om her også. Om sommeren så jo stølene, flere levende støler oppe. Bare si det at den 13., 14. og 15. oktober så har vi Syng med her på Hallingskarvet. Da får vi blant annet Gunnil og Johan med fra Sverige. De kommer her, så da blir det Syng med. Så ta ring opp til Hallingskarvet og bestill da plass da. Da skal vi ha et innslag her som vi har gjort, vet du. Og det er herlig å være her. Her har du jo mange muligheter med utgangspunkt i Hallingskarvet også. Det 7 mil ned til Evland. Der har du Evland sko, vet du. Der kan du gå og kjøpe sko. Der kan du se på denne fabrikken. Så har du jo like borta for der, så har du jo Flom. Du kan ta Flomsbanen. Og så kan du kjøre rundt og så og over til da Eidsfjord og se på Vøringfossen. Og så er det mange, mange andre også muligheter her. Den andre biten er jo da Fagerdalen, som er et fantastisk sted. Så her er det mange både tur, fiskemuligheter og andre ting. Se på dette. På Fagerdalen, vet du, på Stølen her. Så her sitter vi og spiser deilig rømmegrøt. Mm. Du kan ikke liksom kjøpe dette på Rema. Du må opp i Fagerdalen på Stølen der for å få liksom skikkelig vare, ikke sant, Annie? Jeg vet ikke, det her var helt spesielt, altså. Jeg tror jeg har smakt sånn rømmegrøt. Ja. Også, vi må det bedre og bedre for hver skje jeg har. Ja, og så er det med deg, Inger. Ja, ja. Det er en gang noe særlig. Ja, vi anbefaler absolutt dette med Fagerdalen og Stølen her. Det er noe, en egen opplevelse her, altså. Så når du kommer på Hallingskarvet i sommeråret, vel å merke, så er det også da obligatorisk en tur opp her. Spise rømmegraut, som vi sier. Med da fenalår og det hele. For det som er også sterkt oppi her, det er jo det at vi snakker om ostebygda. Og her også lager de da ost, men det er jo flere som lager ost oppe i Hol her sånn. Flere som lager. Det er vel en 8 forskjellige som lager det. Og det er det er snadder, altså. Garden vår, Søreberg, ligger nede i Høve. Og fjellområdet her hører til Høve. Fagerdalen heter Stølen, og ligger der oppe på Høvens også. Vi fødde oppvokst i her. Så heldig, eller litt uheldig som unger, å være på Stølen sammen med Gombo og Hoffa, da. Bestemor og bestefar, når jeg var liten. Og så var jeg med mamma, og så tok jeg over her selv i 1987. Fjellområdet her, for det liksom kilometerokka. Det plastus alle her. Og så med drivstølen på gamle måten, da, som jeg sier, at vi har de produktene som jeg lærte jo bestemor eller gomo da. Og lage når jeg var liten. Så det er jo tradisjoner som vi lager her i hundrevis år. Med å separere all mjølk, for all mjølk foredler vi her på Stølen. Og da separerer den alt. Fløyta går til rumme, og rumme går til salg og til rummegraut. Ja. Og så, og har jeg hatt noe rumme da, så går det til smør. Og skumma mjølki, den lager jeg da noe som jeg kaller kyost, eller stølsost, hvitost. Og den er da på søt skumma mjølk, som er ysta opp ostemassa. Presset ut all myse og legger den i kjelleren. Så har jeg da, jeg er så heldig å ha plankene etter gombo.
Og det er i de blankene som den kulturen ligger, som gjør at det er min ost. Så derfor er det ingen andre som har den. For mugg, ja, den ligger i plankene. Den ligger i plankene, så jeg tilsett ingenting. Det er bare en helt plain ostemasse som da får bli den osten jeg har, fordi at den ligger akkurat her da. Men bor dere her hele vinteren? Nei, ikke på vetten. Bare sommerstid. Når starter det? Ja, vi kommer opp her rundt samtals, men vi åpner kaféen 1. juli. Og så har vi den oppe nå til denne helgen, så til etterskolestart. Og så blir det noen helger. Hvordan finner man vann opp her? Ja, altså vi ligger på, altså, vi ligger på fjellvegen mellom Høve og Ål. Innenfor Bergsjøområdet, det er litt sånn kjent begrep. Ellers så er det jo, nå er det fagene, har vi jo fått navn på vegene våre. Så da er jo Fagedalsvegen 17 da, som er liksom hvis du skal inn på GPS-en. Da finner man det på GPS-en? Ja, ja, det er det. Eller så er det beskrivet på hjemmesiden i hvert fall. Ja. På fagedalen.no. Ja, så da kan man gå inn og finne ut mer og kanskje bestille ost og... Ja, det kan en. Ja. Og se litt der her, skrive litt hvor jeg laget for noe, hvordan jeg laget det. Litt tradisjoner, hvor som har vært her. For vi rekker dessverre ikke å fortelle alle alltid det vi gjerne skulle. Og hvis det kommer hit, så, eller er i kommune, så må de jo ikke glemme at det er en del til ostebygda, Hol. Ja, og der er det flere støler som er sammen om å yste forskjellige oster. Og det aller fleste til deg blir selt ned på ysteriet nede i Hol. Det er Hol ysteri, og noen har det på støla nå. Så da må dere titte etter ostebygda. Så er det masse spennende oster som blir laget i Hol kommune. Ja, det var fra Fagerdalen det, og stølen der. Det er heilnorsk. Med meg her i studio kveld så har jeg da Trine Overå Hansen. Velkommen skal du være, Trine, opp her. Tusen takk. Ja, ja, vi kom nettopp. Ja. Ja. Men vi gleder oss nå nok. Har vi klødd i fingeren så lenge etter at vi også skulle begynne med nyheter på Visjon Norge. Mm. Vi har jo prøvd oss noen ganger på det, men det har ikke liksom lykkes skikkelig. Mm. Og da må jo vi skape alternative nyheter til det som NRK, TV 2 og andre har. For der får du jo det vi kaller for mainstream nyheter. Ja. Men nå begynner vi et kvarter hver torsdag, og det skal jo veldig mye til oss til da, for å lage et kvarters nyheter. Ja, det er klart. Ja. Du kan jo tenke på det som for eksempel å lage en avis, sant? Mm. Fordi at det er ganske mye man får lest igjennom ganske raskt, ja, når man tenker på presentasjoner, og så skal man jo lage disse innslagene, ja, i tillegg da, for dette noe kan jo vi få tak i film, og fra forskjellige leverandører, og noe ligger åpent ute hvis man bare leter litt. Ja. Men så må man lage noen innslag selv, og det er jo det som tar mest tid da, å lage disse innslagene da. Ja. Og det skal også drives research for å finne noe som er relevant, og kanskje ofte også det vi skal lage nyheter om, er kanskje ting som ikke de andre lager nyheter om. Ja. Så derfor så krever det enda mer på den research-biten da. Mm. Så det er jo litt spennende. Ja, og i går så hadde du et interessant intervju. For, ja, jeg fikk ikke intervjuet, har ikke jeg fått i boksen da, så det kan vi komme tilbake til. Ja. Fordi at det var noe som kom i veien. Men det som var interessant, som jeg fikk gjort i går, ja, det var at vi var rundt og filmet forskjellige moskéer i Drammen. Ja. Og det var litt spennende. Ok. Så det skal folk få se, fordi at jeg kan jo ikke si alt for mye om det. Nei. Fordi at man må se. Mm. Og, så dette, noe blir nyheter, noe har liksom nettopp skjedd, og noe er litt mer sånn at vi driver en slags gravejournalistikk for å finne ut av hva som egentlig foregår rundt oss. Ja, og det er jo en del ting som da mainstream media ikke snakker om, som de bare tier i her. Ja. Og vi ønsker oss å sette søkelyset på det. Mm. Og det er jo derfor vi er en TV-kanal som taler der andre tier. Vi opplevde for eksempel, bare for å fortelle litt om det,
at det var en imam som uttalte seg i en video, og som ble sendt fra en moské i Drammen, via USA, og tilbake til noen som vi kjenner i Visjon Norge. Ja. Og nå skal vi ta litt tak i hva som ble sagt, og hvilken moské det var, og litt sånne ting da. Ja. Så det er jo litt spennende. Og så ser vi også at en del av det som før var menighetsbygg og kristne, brukte kristen virksomhet i Drammen, det er nå blitt moskéer. Og det er ikke alle som tenker over det, men det skjer mange plasser. Og så i tillegg så har de ganske høyt medlemstall. For vi tenker jo vi har suksess, liksom, vi har en menighet som er et par hundre stykker da. Men det er helt andre tall, disse nye islamske menighetene. Så de kaller det menigheter, det er jo egentlig ikke det. Nei. Men disse her moskéene da, de har veldig store tilhørerskarer. Så altså, hva dette betyr over tid, det er litt vanskelig å si da. Og da også finansiert da med våre skattepenger, kan du se. Det er finansiert til stor del av våre skattepenger, for vi skal på en måte likebehandle alle religioner. Det høres så greit ut, men vi er et kristent land. Vi skal bygge på kristne verdier. Så det er egentlig veldig urettferdig at vi skal likestille islam med kristendommen. Men det er ikke bare finansiert av våre skattepenger. Det er også finansiert av Saudi-Arabia. Mange av disse moskéene. Og så er det en del som er finansiert av Iran. Og vi kan også tenke oss at her kan det være terrorpenger involvert. Så det er litt skummelt. Dette er jo egentlig gravende journalistikk. Og når vi ser da hvor Norge går igjen, altså vi ser for eksempel Venstre nå, hvor da vi har nestleder som er muslim, og det har han jo full rett til å være, men så ser vi da at nå skal de forandre grunnloven igjen. De skal ha bort dette med human, at vi bygger på humanistiske og kristne verdier. Det skal Venstre ha bort nå i sitt da partiprogram. Og så vi ser da hvordan politikeren da blir, kan du si, sånn sett forført. Og så snakker vi om muslimhat. Det er ingen som hater muslimer i Norge. Men vi ser det at det skal man ta tak i. Man skal ikke ta tak i at kristne blir diskriminert, og at vi da blir forfulgt og trakassert. Det tar man ikke tak i. Så, altså det som ofte er da, at islam, sant, oppfører seg veldig forskjellig. Når islam er i mindretall, så kan det oppleves som fredens religion, fordi at de innser at de ikke har noe makt. Men det som har skjedd i de landene der islam har fått overhånden, og der de har fått den politiske makten, der oppfører islam seg helt annerledes. Da blir det tvang, da blir det sharia-lovgivning, og det blir kutting av hender for relativt små forbrytelser. Og det blir, de kaster homofile fra hustak, har vi sett eksempel på. Og det blir en veldig, veldig mishandling av kristne. Altså, de som konverterer fra islam til kristendommen blir forfulgt også av sine egne. Og man blir behandlet som mindreverdige borgere. Hvis man ikke er muslimer, så skal man betale skatt fordi at man er på en måte blir ikke regnet som en likeverdig borger da. Så det at islam kanskje virker så fint og søtt for politikerne våre, men det, sånn er det ikke når du kommer til realitetene. Altså, hvis våre politikere ikke hadde vært så blinde og dumme. Altså, jeg kaller jo våre politikere for noen stuter. Altså, de er blinde, veiledere for blinde. Og det blir man når man kaster Jesus ut av samfunnet. For dåren sier i sitt hjerte, det er ingen Gud. Så det er klart, hvis man bruker det lille vettet man har og studerer for eksempel islam, der islam hersker, der finnes det ingen demokrati i vestlig øyne. Vi har ingen frihet, kan du si. Det finnes flere kristne i Arendal by enn for eksempel i Tyrkia. Ikke sant? Altså, der ser vi land etter land etter land. Det er sånn. Så det er jo ting vi også vil sette søkelyset på. Mens det mainstream media snakker ingenting om disse tingene. De tier dette
i her. Og da kan du ta for eksempel opp dette som vi har snakket om, at, at Erna Solberg og regjeringen, de vil ha en handlingsplan mot muslimhat. Mm. Men så kan vi se hva som skjedde i forrige uke, i de helligdagene for jødene som leder opp mot Jom Kippur, ja. Så var det en organisert kampanje av nynazister, mm. der de har slått opp plakater rundt omkring i hele landet vårt, mm. Der det står de mest grusomme beskrivelser av jødene, så vi må tilbake til nazikrigstiden for å finne tilsvarende. Mm. Og det var laget til noen sånne offeralter og noen greier for å hetse jødene. Mm. Og det var altså gjort så grovt og så systematisk, og i alle de nordiske landene samtidig. Og det leder opp mot Jom Kippur, som er den helligste dagen da, mm. i, som er innstiftet i det, ja, av Gud i det gamle testamentet, så jødene da fortsatt holder som sin helligdag. Mm. Og dette blir det nesten ikke snakket om. Ja. Så hvis du sammenligner med hvordan man behandler muslimene i forhold til jødene, så er det faktisk veldig skremmende. Mm. Og det hatet som vi ser, og den antisemitismen mot jødene, det finner vi ikke mot muslimene, men likevel så er det muslimene som skal få det ekstra vernet, da, sammen med de homofile. Mm. Så det er noe som er politisk korrekt, og det er det man, kun det man tar hensyn til. Ja. Og så vil vi jo ta opp dette også, som da er ensidig propaganda mot Donald Trump. Mm. Ikke sant? Det vil vi også ta opp. Vi kan jo for eksempel... Valget som... Ja. Skjer nå 3. November. Hvis du så for eksempel på NRK i går, så hadde vi han Simon Friis Larsen, mm. som støtter Trump. Ja. Og da, og etter mitt syn, så gjorde han det på en ganske nøytral måte. Han tok noe kritikk, og han sa det at han har fått gjennomført ting, og var veldig nøytral, følte jeg da, og saklig. Og det som var resultatet av det, det er at han blir jo forfulgt av de andre i KrF, mm. fordi at han har ikke lov til å støtte Trump. Ja. Og det er jo ganske spesielt at vi er kommet så langt, mm. at selv om han uttaler seg, altså det sto at han var med, at han var KrF-er, men likevel så skjønner jo alle at han sier sine meninger, men dette ble altså da ikke tålt av ledelsen i KrF. Og da, det er jo det vi kaller for diktatur, altså mm. KrFs diktatur, altså i stedet for at Ropstad da skulle sagt at, hør her, enhver KrF-er er jo, står fritt til å mene hva de vil om Donald Trump, og så videre. Mm. Vi har ikke hverken for eller mot Donald Trump i vårt partiprogram. Men da ser man da den politiske elite i Norge som da er så desinformert mm. om da Donald Trump og hva han har gjort mm. i disse fire årene. Så man vil heller da hylle da KrF som er mot abort, de vil heller hylle da Bin Laden som er for da abort i 9. måned som mm. demokraterne er. Det er jo en ekstrem abort. Ja, Joe Biden. Som skal være presidentkandidat. Mm. Så det ser ut som politikerne i Norge er totalt, de skjønner absolutt ingenting. Her også skaper da Donald Trump fred da i Midtøsten, mm. ved at han har Bahrain og de forente arabiske emirater. Mm. Og nå er det snakk om at den verste av disse muslimske landene, som var et senter for skikkelig terror, det er Sudan, og som skal opprette diplomatiske forbindelser med Israel. Det er ingen som snakker om. Nei. Ingen som snakker om dette som noe positivt fred i Midtøsten. Og hva sa media? Hva sa Bonnevik? Hva sa KrF og Hareide og disse andre? Jo, hvis USA flytter ambassaden til Jerusalem, så blir det krig i Midtøsten. Mm. Men det motsatte har skjedd, mm. ikke sant? Og det vil man ikke erkjenne. Nei. Og det som skjer nå, det er jo det at flere da flytter ambassaden sin da til da Jerusalem. Mm. Og at det blir fred i Midtøsten, mm. mens Norge da fortsetter å støtte terroristene, mm. palestinske terroristene, som da de andre arabiske landene er fedd opp av.
Og det som de rart, fedd opp av denne situasjonen. Og det som rart, hvis du ser på realpolitikken til ja. Donald Trump, så ser du at det, altså, så, før koronaen kom, så har jo økonomien aldri gått bedre. Ja. Altså arbeidsledigheten har aldri vært lavere. Ja. Altså kvinners arbeidsledighet, sant, har aldri vært lavere siden krigen. Ja. Altså det har bare blomstret, landet har blomstret, og du så liksom når du var i USA, så kunne du se på alle kaféer og butikker som det var, så stod det no hiring. Fordi at det var ja. Så god økonomi. Ja. Og det er jo på grunn av at du hadde en president som forstod seg på økonomi, og så snudde den tragiske utviklingen som var under Obama. Så de, og som kristne, sånn som for eksempel KrF, da, så burde de jo se på ytringsfrihet. For eksempel, man skulle ikke si Merry Christmas lenger under Obama, sant? Ja. Altså, det ble lagt bånd på alt. Og kristne følte at, at deres religionsfrihet var trua. Og du så også det muslimske brorskap som begynte å komme seg inn i korridorene, i maktkorridorene i Washington, sant? Så dette har Trump tatt et oppgjør med. Så hvis du ser på realpolitikken, også i abort, og når det gjelder innsetting av høyesterettsdommere, der han setter inn kristne, konservative dommere, som, og i USA har de enda større makt enn i Norge, altså der styrer de mange av verdisakene gjennom høyesterett, så man skulle, hvis man kunne bare se bort ifra den propagandaen som fra CNN og alle de utenlandske liberale medier, og fra NRK og alt det her, og se på politikken, så burde man se at man har faktisk en dyktig president. Og dette vil jo vi da ta tak i, som den eneste kristne TV-kanalen i Norge, eller Norden, for å si det sånn, så vil vi tale der også andre tider. Og det er jo da, hva skal jeg si, veldig interessant, for dette går jo på at det er så viktig det, og nå har vi bønn, da for, bønn for alle i Norge i oktober måned. Det vi må be om at Gud kommer og vekker opp våre politikere og styrevalgte, så de kan se hva som skjer i vårt land. Mm. Fordi det som foregår i Norge, eller i hele Vesteuropa og USA, det er jo det. Dette her er en kulturkrig. Mm. Altså, det er en krig mellom det gode og det onde. Det er de som er for abort, feminisme, rasisme, og bryte ned, kan du si, samfunnet. Det er å ta bort av den kristne judeiske da tro. Og da takker vi Gud for Polen, sier jeg. Vi takker Gud for Ungarn, som vil ta vare på den kristne arven i Europa. Mm. Og det er derfor da at vi må da be for alle våre politikere, det gjør vi jo, uansett parti. Vi snakker ikke om partipolitikk her, først og fremst. Men det vi må be om, det er jo det at de ser hvor forført de er. Mm. Altså, de lever i sin liten boble. De tror de kan alt, forstår alt, våre politikere. De skryter at det norske barnevern er det beste i verden, og så videre. Allikevel så er de dømt av 35 ganger i menneske, altså rettighetsdomstolen i Strasbourg. Ikke sant? Så vi har veldig... Vi har en slagside. Mm. Dette skal vi jo også ta opp. Det og jeg har allerede snakket med flere sentrale personer nettopp. Her om dette. Mm. Og det som nettopp har skjedd nå, det er at det var, jeg tror det var tre saker som norske stat prøvde å få opp igjen i menneskerettsdomstolen for å bli behandlet i storkammeret. Ja. Men, og derfor har det lagt masse saker i kø. Men nå har de nektet tvert å ta dem opp igjen til behandling igjen. Mm. Og Norge klager på at de ikke ser barnets beste, for de tror at barnets beste gjerne er hos staten i stedet for hos foreldrene. Ja. Men nå kommer det et ras av saker inn i menneskerettsdomstolen, så det, og Norge skjelver på grunn av situasjonen. Og den andre saken, det tenker jeg, nå er jo Kristelig Folkeparti som skal ta vare på de kristne verdier. De fremmer jo da denne hatkriminalloven. Sammen med da regjeringen, altså som går ut på at vi skal ikke ha lov til å si at homofili er synd, eller andre ting som Bibelen påpeker er synd. Mm. Og da kommer vi i en tvangstrøye, for når denne hatkriminalitetsloven går videre,
så blir det snart sånn at jeg har ikke lov til å si at Jesus er eneste veien til himmelen, for da diskriminerer jeg muslimer og buddhister og andre. Så det er der veien går. Og så vi ser liksom dette kaoset nå i samfunnet også, og vi ser jo dette tullet her også, at de lager da dette nye partiet, det sentrum, som bare vil splitte opp landet enda mer. Så derfor må vi som kristenfolk stå sammen, og så må vi be. Nå i oktober måned, hele oktober, så har vi bønn, selvfølgelig vi ber ellers også, om at Guds rike skal gå fram. For det at Norge trenger Jesus, halleluja, det er derfor vi elsker muslimer, det er derfor vi driver Visjon Sverige, som har programmet på farsi og arabisk, for å få ut evangeliet om Jesus Kristus. Halleluja. Hvorfor det? Jo, for det er det som forvandler et land. Det er det som skaper arbeidsplasser, sosial rettferd og demokrati. Kriminaliteten forsvinner, vold forsvinner, og så videre. Altså, vi intervjuet litt folk på gata i går om dette her med om Norge skulle fortsatt være et kristent land, og hva de syns om at det var en del kristne menigheter og kirker som var blitt moskéer. Og da var det kun kristne innvandrere som sa direkte at de syntes dette var veldig trist. Og det tenker jeg sier litt om, for vi nordmenn, vi skal være så forsiktige, og vi skal på en måte tolerere alt, og vi skal bare ta imot alle. Men hvis ikke vi står for noe, så kollapser landet vårt under de verdiene som vi bøyer oss for da, altså mangel på verdier. Ja, så be for oss. Da skal vi få litt musikk her, før vi da går videre og skal be også for folk her nå på slutten. Da vi tilbake her i Hallingskarve studio. Halleluja på kanalen som hverken sover eller slumrer. Vi er på lufta 24 timer i døgnet med de gode nyhetene. Og det er klart det at det er så viktig med da vekkelse, sjelers frelse. Men det er også viktig da dette med den kristne kulturarv, som har bevart da Norge i da over 1000 år. Jeg sitter her med notisboka mi, hvor jeg har da Olav, kan du si, den hellige på. Og det var jo da, vet du, de begynte jo å bygge Nidarosdomen da i 1070. Så begynte de å bygge det. Så kristendommen hadde jo vært da en god stund i Norge. Og da klarte da våre politikere da å stryke det ut og gjøre Norge til et sekulært land. Da i 2012 skjedde det, 2 år før da 100-årsjubileet for det nye Norge. Og da var det jo da bare 3 senterpartipolitikere da som faktisk stemte imot det. KrF stemte for at Norge skulle bli da et sekulært land. Og hvis du tar da og ser da hva som har skjedd fra 2012 til nå de siste 8 årene, så er det katastrofalt. Du ser ting går ned, og det blir mer og mer vold, mer og mer ekstremisme da i også vårt land, dessverre. Før så fikk jo da Sylvi Listhaug, hun fikk jo sitt pass påskrevet, for hun sa at nå må vi ikke få norske eller svenske tilstander i Norge. Nå er det ikke bare hun som sier det, nå sier jo svenskene det selv, at disse tilstandene med klaner, kriminalitet og avlatt som de betaler, det har jo gått da inn i det offentlige, så det står jo i fare da for at alle de sosiale godene og sånn forsvinner i Sverige. Dette er dramatiske ting som skjer. Og det er jo derfor vi også kjører på med vekkelse og da reformasjon. Det er klart de fleste kristne
De ønsker ingen konfrontasjoner. Vi skal være så snille og søte og nusselige. Men evangeliet, det konfrontasjon. Amen. Mellom lys og mørke. Jesus sier det selv. Jesus sier, jeg har ikke kommet for å skape fred, sier Jesus. Jeg har kommet for å skape splid og strid. Fra nå skal far være mot svigerlatter, og svigerlatter mot svigermor, og ens egen hudfolk skal bli hans fiender. Hvorfor det? Jo, fordi at når sannheten møter løgnen, så blir det en krasj. Og da når vi bare er snille og søte, og bare godtar alt mulig, vi godtar synd, ikke sant, i menigheten, og prøver å humanisere synden, i stedet for å si, hva sier Guds ord om dette her? Guds ord sier, ja, men dette er synd, vi må omvende oss. Vi må ta et valg. Og det er klart, Norge står og tar et verdivalg. Altså, det er derfor vi snakker om denne kulturkrigen som foregår, ikke bare i Norge, men som også Norge er en del av hele da Vesteuropa og den vestlige kultur, som da på en måte dreper seg selv. Med klimahysteri, med pride-kulturen, med abort-kulturen, feminismen og alle disse tingene. Altså hvor syk det er Norge har blitt når man skal snakke om at man skal ta bort han og henne. Det er ikke mer enn to kjønn. Men man skal lage masse forskjellige kjønn. Så det er diskriminerende. Når man skal rive en park i Oslo fordi at den er rasistisk, så skjønner du hvor langt det har gått med samfunnet. Det eneste som kan redde oss, det er Jesus og vekkelse. Ikke sant, Trine? Men ved at vi fokuserer på nyheter, også hva Jesus gjør. Amen, vi vil fokusere på det. Også. Ja, vi må jo ha gode nyheter også. Amen. Altså, yes. Jeg har jo jobbet i Norge i dag i mange år, og gjør det fortsatt. Og det som går igjen når du snakker med folk som abonnerer på avisen, det at de blir så glad når de leser Norge i dag. Ja. Og så når de åpner VG og alt dette her, så blir de deprimerte. Ja. Og derfor så vil de ha Norge i dag, for der er det gode nyheter. Ja, ja. Og da, det er derfor folk ser på Visjon Norge også. Ja. For her får de gode nyheter om Donald Trump. Ja. Ikke at han er løgner og bedrager og en fæl fyr. Nei, her får du gode nyheter om Donald Trump. Ja. Og vi som den eneste TV-kanalen i Norden, vi forteller det at Donald Trump, han blir gjenvalgt den 3. november. Og så er det viktig å følge godt med på Israel og det som skjer der. For det gjør hele verden følge med på Israel. Ja. Men alt er så skjevt fremstilt, og det er gjennom sånne løgnfilter at du må egentlig tenke veldig masse selv når du ser på NRK og TV2 og dette her. Tenker du, hva mener de egentlig med det? Hvorfor sier de sånn? Og så sitter man i forsvarsposisjon. Og derfor så blir det så bra å fortelle nyheten om Israel sånn som det er. For vi hadde jo ambassadøren her for en stund siden. Og det som han ba oss om, det var å bare fortelle sannheten. Og ikke noe mer eller mindre, men akkurat sånn som det er. Amen. Og det er jo mye enklere. Så det kunne jo NRK gjort også. Ja. Men det gjør de ikke. De har en veldig, de tar veldig side i denne saken, og de fordekker hva som egentlig foregår med Hamas og Fatah og disse her organisasjonene som støtter terror. Men når det gjelder Israel, så skal de henges ut uansett hva det er for noe. Og derfor så er det viktig at vi skal begynne med nyhetene nå, at vi følger godt med på Israel og forteller direkte hva som foregår der. Og det gjør vi også i morgen, så er det jo løvhyttefesten, så da sender vi den fra 10 og utover. Amen. Da skal vi ha et innslag her om fisking, og så skal vi be for folk her. Thank you.
vi ikke så veldig langt ifra hotellet, en liten kvarter gangavstand. Jeg hadde tenkt meg opp under fossen der, for der det noen fine kulper, men nå det veldig mye vann. Så jeg tenker vi starter her, jeg. Og da satser vi på mark. Da bruker jeg bare markstyrk, faktisk. Alle kunstens regler med frykt langt på siste. Så vi får prøve nærmere fossen. Det er jo klart det at det er jo veldig spennende å få fisk. Nå skal jeg gå ned her og prøve å kaste marken ut i strykene her. Og da har vi ganske stor sjanse, skulle jeg tro. Men om det ikke skulle bli noe fisk i dag, så er det jo så deilig å være ute. Jeg kjenner det er bare tvers gjennom sunt, så vi får bli med neste gang. En annen ting det er jo det at denne jakka her er jo veldig selvlysende, så vi skal prøve å være litt taktiske og sette på oss grønt. Og så får vi håpe at fisken har mer velvillig for denne grønne genseren, da. Så kanskje jeg passer litt bedre i miljøet. Bevege oss tilbake til hotellet. Vi har prøvd med spinner, og vi har prøvd med mark. Og vi har tidligvis høljeregnet her. Vi har ikke vært ute så veldig lenge heller, da, men jeg regner med at i morgen så får vi komme tilbake, og da får vi se om det ikke har blitt bedre resultat. Men uansett, det er deilig å være ute i skog og mark. Regn. Og så kvåt, og ikke noe fisk. Det er jo en del av friluftslivet det også. Så vi depper ikke av den grunn. Men det er kanskje ikke den siden du alltid ser når du setter på en vakker naturfilm. Da mangler du ikke på fiskestang når man er blokkert i solskinn, men dette gjør ikke friluftsgleden noe mindre. Så jeg sier bare velkommen etter. Da vi tilbake her i studio, og mange har ringt inn også i kveld for å få forbønn for ulike behov. Og må Gud bare se nåde til deg. Som jeg preker her i kveld, så preker jeg om det at valget er ditt. Velg livet eller døden, velg himmel eller helvete, velg velsignelse eller forbannelsen. Det er egentlig så enkelt. Men valget du tar, det får så store konsekvenser. Nå hørte du Annelise her, hun valgte da Jesus, og det fikk enorme positive konsekvenser for henne. Og det gjør det for alle, egentlig, som velger da Jesus. Han er den smale vei, men han fører til livet. Den brede vei, den fører til helvete, til evig fortapelse borte fra Gud. Og det er jo bare forferdelige greier. Så
be denne frelsesbønn etter meg nå, hvis du har sett på oss, og si, kjære Jesus, kom inn I mitt liv. Så sier du det, kjære Jesus, kom inn I mitt liv, og bli min Herre og frelser nå. Og bli min Herre og frelser nå. Takk at ditt blod, Jesus, renser meg fra all min synd. Takk at ditt blod, Jesus, renser meg fra all min synd. Takk at din Hellige Ånd føder meg på ny I denne stund. Takk at din Hellige Ånd føder meg på ny I denne stund. Takk at jeg nå har blitt et Guds barn gjennom troen på deg. Takk at jeg nå har blitt et Guds barn gjennom troen på deg. Hør her, hvis du ba den bønnen, ja vel, da det gjort. Velkommen inn I Guds rike. Og du som syk I kveld, legg hånda di på det sykeste. Jeg fikk bare et kunnskapsord her. Til Færøyene. Du en som driver fiskeoppdrett på Færøyene. Og du har fått et kraftig hjerteinfarkt, kan jeg se. Men Herren kommer over deg og restaurerer deg, og du blir fullkommen helbredet og frisk igjen. Så frykt ikke, for Herren med deg, og det skal ikke gå ut over forretningen din eller dette oppdrettsanlegget ditt. Så Jesu navn, vær frisk. Så legg hånda di på det syke sted, du som syk I kveld. Herre, jeg bare priser deg for din godhet, din miskunnhet og nåde, Herre. Takk, Herre, for det at ordet ditt sier det. Og vi tror det, og vi taler det ut. Herre, takk at du helbreder syke her I kveld. Jesus, vi bare sender din kraft gjennom TV-ruta I Jesu Kristi navn. Vi bare priser deg for din godhet og nåde her. Takk at du bare berører mennesker nå fra topp til tå I Jesu Kristi av Nazarens navn. Halleluja. Takk, Herre. Det en som har hatt hjerneslag, og du har blitt delvis lamma på venstre side. Men I Jesu Kristi navn så kommer Guds kraft over deg. Amen. Og du får føleligheten tilbake fullkomment I Jesu Kristi navn. Halleluja. Takk, Herre, for det at du helbreder de syke. Vi bare priser deg for din godhet, din miskunnhet og nåde. Takk, Jesus, for det at du virker nå og berører mennesker fra topp til tå. I Jesu Kristi navn. Amen. Da, det var det vi hadde her fra studio. Hallingskarv I kveld. Vi tilbake I morgen I denne høstferien. Og da det også sendinger direkte fra Jerusalem. Gud velsigne deg og god natt.